Hei alle sammen. Velkommen til det som vil være årets siste møte I Unikt Forum. Mitt navn Tone Alexandra Larsen, for dere som ikke kjenner meg fra før. Og jeg har ledet dette forumet I nå ganske mange år, siden vi fikk ansvaret for det I Bufdir. Jeg skal sette I gang igjen presentasjonen her, før vi kommer I gang med dagens program, som har mange spennende innlegg. Skal vi se litt øyeblikk her. Denne har sett allerede, for å si det sånn. Til informasjon så det mulig å følge skrivetolking av møtet. Det har vi sett opp et eget område for I Google Meet. Jeg har lagt inn lenke til det I chatten. Så dere kan kopiere den hvis ikke lenka I e-posten har fungert for dere. Der det to skrivetolker, dyktige skrivetolker fra NAV som også har vært med oss tidligere. Så til dagens program. Jeg skal ha da en liten velkomst, den her. Så får vi en presentasjon av den nye handlingsplanen for universell utforming som ble lansert 16. August I år. Lenge etterlengtet. Veldig spent på å høre hva Olav Rambringa fra Kulturdepartementet vil si om den, og jeg tror han også har noen innspill fra både Hurdalsplattformen og den nye regjeringen, så det blir spennende å høre. Vi får også en presentasjon, og her jeg ikke rettet opp I programmet, men Toril Brudvik fra Digitaliseringsdirektoratet skal presentere arbeidet deres med en tilgjengelighetserklæring, en allmenn tilgjengelighetserklæring, som en del av kravene som kommer med det nye webdirektivet. Og så sist, men ikke aller minst, så har vi fått med oss to stykker fra advokatfirma Kluge. Det Stilje Strandengen og Stian Hultin Oddbjørnsen som skal gi oss en litt grundigere dypdykk ned I dette tilgjengelighetsdirektivet, EAA. Her det jo sikkert mange av dere som også deltar I dag som har vært med å sendt inn høringssvar. De har bare en høring på gjennomføringen av tilgjengelighetsdirektivet nå I oktober, som har frist nå I starten av oktober. Og de skal gi oss en litt mer forklaring av hva dette direktivet og hvilke spørsmål som fremdeles gjenstår å svare på, og så videre. Så her det bare å stille spørsmål. Vi prøver å samle spørsmålene til slutten av hver enkel presentasjon, men hvis det noe dere føler dere trenger en oppklaring av, så send et spørsmål I FAQ, den Q&A, Q&A, ikke bare direkte I chatten, vi skal prøve å følge med på chatten også, men vi prøver å stille alle spørsmål I Q&A til innleggerne. Det ikke sikkert de kan svare på alt her og nå, men da prøver vi å samle inn og se hva de kan få svart ut I ettertid. Og som sagt, det en del spørsmål, særlig I forbindelse med tilgjengelighetsdirektivet, men også dette tilgjengelighetserklæringen som ikke ferdig ennå. Så det ikke sikkert de kan svare på alt dere lurer på riktig ennå. Ja, dette vel den eneste informasjonen som jeg egentlig har direkte fra Bufdir I dag. I forbindelse med ny handlingsplan så både unikt og tilskuddsordningen videreført. Og vi planlegger da som vanlig å lyse ut dette I desember med søknadsfrist I januar. Ingen garantier her. Det der vi per I dag. Så jeg anbefaler at alle følger med på Bufdirs nettsider. Der det www.bufdir.no/tilskudd. Der vil det komme mer informasjon. Vi kommer også til å legge inn en artikkel I nyhetsbrevet. Rundt den tid nyhetsbrev UU som dere også kan abonnere på fra bufdir.no/UU hvis dere ikke allerede gjør det. Skal vi se. Så har vi det vanlige spørsmålssliden min. Vi ønsker innspill. Nå har vi drevet dette nettverket her siden 2013. Og vi ønsker gjerne innspill på hva det dere ønsker å høre mer om på unikt på disse møtene. Hvilke temaer bør vi ta opp? Har dere noen forslag på presentasjoner, foredragere, foredragsholdere som vi kan invitere I 2022?
Det noe dere driver på med selv, som dere har lyst til å presentere for de andre medlemmene her? Vi skal allerede 2. mars 2022 ha neste møte, og det prøver vi å holde som et fysisk møte. Det planen. Vi satser på at det går bra. Nå har det vært mye webinarer, og det har for så vidt fungert veldig, veldig bra I dette forumet her, men det veldig ålreit å få møtes ordentlig igjen også. Så holde av onsdag 2. mars. Send inn innspill der dere har det til temaer og interessante prestasjoner og foredragsholdere som vi bør invitere. Jeg kan også si at vi prøver å jobbe med å se om vi kan lage en litt større nordisk konferanse ut på høsten 2022, som da mulig vil være det siste møtet I 2022 for unikt også. Vi slår de sammen. Det også kommer tilbake med mer informasjon, og vi har kommet litt mer I gang med å planlegge det. Men det vil I så fall være en litt større nordisk konferanse igjen, tilsvarende som det vi arrangerte I 2017 og 2018, om hverdagsteknologi og om inclusive smart cities, inkluderende smarte byer. Så igjen, her programmet. Vi har også den nye handlingsplanen. Vi skal få høre om tilgjengelighetserklæringen, og vi skal gå dypere inn på tilgjengelighetsdirektivet. Vi skal også prøve å snike inn noen pauser underveis, for planen at programmet skal være nå fra 10 til klokka her 12:30. Så det blir 2,5 timer. Så vi håper å få inn et par korte pauser, I hvert fall underveis her. Yes, det var det jeg skulle si. Da skal vi gi ordet videre til Olav Ramringa fra Kulturdepartementet, som skal si litt mer om den nye handlingsplanen. Vær så god, Olav. Ja, takk for det, Tone. Mitt navn også Olav Ramringa, jeg jobber I Kulturdepartementet. Og det kultur- og likestillingsministeren som har ansvaret for å koordinere arbeidet med universell utforming I regjeringen. Og mitt ansvar I administrasjonen å gjennomføre koordineringen I praksis. Så skal vi se litt grann på den planen som nå ble lagt fram 16. august, som Tone sa. Som altså heter Bærekraft og like muligheter, et universelt utformet Norge. Og det altså... Unnskyld. Det var altså Solberg-regjeringen som la den fram, og siden den ligger I sin helhet ute på internett, så tenkte jeg å gå gjennom bare noen hovedpunkter, og kanskje noe som en del av de tingene som ikke så lett å lese ut av handlingsplanen slik som den ligger. Først det viktig å fortsatt holde fast ved dette begrepet universell utforming, altså at det er et... en strategi som man kan I korthet formulere som noe som skal gjøre det som nødvendig for noen, men bra for alle, og at den skal få til dette I så stor utstrekning som mulig. Hvis ikke man får til det, så det spesialløsninger som aktuelle på en del områder. Og det finnes flere definisjoner av det. Universell utforming, både skal si mer av faglig karakter, men også juridisk norm, som den som vi finner I norsk lovgivning. Dette CRPD-definisjonen. Så dette den fjerde handlingsplanen som lagt fram av norske regjeringer på dette området. Og det har skjedd en ganske vesentlig utvikling gjennom disse årene. En viktig start var I 2001, da det kom en NOU som heter Fra bruker til borger, som lanserte flere ting, blant annet en likestillingslovgivning, men også en satsing på universell utforming. Og det ble stadfestet tydeligere I en stortingsmelding I 2002, som het Nedbygging av funksjonshemmede barriere. Så har vi fått konvensjonen om rettighetene til personer og mennesker med nedsatt funksjonsevne, altså CRPD, som kom I 2008. Vi har fått en norsk lovgivning på dette området, som inkluderer universell utforming. Senere så har vekten på bærekraft blitt tydeligere, hvor universell utforming har en viktig rolle. Og nå jobber vi altså enda tydeligere med lovgivning ved en del som kommer fra EU, ikke minst European Accessibility Act, som kanskje blir norsk lov fra 2022. Det arbeides med dette nå.
Så står vi jo ikke på bar bakke. Universell utforming har vært et begrep som det har vært arbeidet med I praksis flere år nå. Og det foreligger stortingsmeldinger på en rekke ulike politikkområder. Staten har gitt ut veiledere, ulike organisasjoner har gitt ut veiledere, og det samme gjelder ulike faginstitusjoner. Så vi står ganske godt rustet til å gjennomføre universell utforming på de ulike områdene nå. Prosessen for å lage en handlingsplan av denne typen ganske omfattende. Dette arbeidet begynte altså i 2019, og handlingsplanen ble lagt fram nå I 2021. Og det som gjerne starten at en sørger for å få innspill fra berørte parter, faginstitusjoner og så videre. Det ble gjort her også med en geografisk fordeling. Så vi satt med over 300 forslag til tiltak som på ulike områder som vi vurderte da å få inn I handlingsplanen. I tillegg ble det laget evaluering av tidligere planer. Det var en ekstern evaluering. Og Bufdir gjennomførte statusanalyser og vurderinger av status nå, hva som da manglet for å gå videre. Så dette et politisk dokument, og de politiske og faglige føringene som ligger til grunn her, den stammer jo blant annet fra Granavolden-plattformen som Solberg-regjeringen hadde. Stortingsmeldingen viktige, og I denne handlingsplanen så det oppgitt ca. 100 referanser til ulike dokumenter av politisk og faglig karakter, som illustrerer litt grann både bredden I arbeidet, men også hvor mye arbeid som gjøres på de ulike områdene generelt og mer I dybden. Utviklingsarbeidet det har foregått ved at det har vært et statssekretærutvalg som har ledet arbeidet, en embedsgruppe hvor administrasjonene til de ulike departementene har sittet, og så har vi fått veldig god utredningsstøtte fra Bufdir. Disse 300 forslag til tiltak, pluss en del som har kommet fra internt hold, så vurdert I denne utviklingsprosessen, og vi har kommet fram da til denne handlingsplanen som forelå nå, som undertegnet av 10 statsråder i regjeringen Solberg, altså som bestod av Høyre og Kristelig Folkeparti. Dette hovedtemaene i handlingsplanen. Som ganske bred fra transport, tungt område som jo samkjørt med nasjonal transportplan, digitalisering, arbeid, design og innovasjon og også et nytt tema, språk og demokratisk infrastruktur. Og for å se litt nærmere på disse temaene, det ikke alle som like relevante på IKT-sektoren, men det viktig å peke på her at på veldig mange områder så det viktige satsinger som fortsetter, og det gjelder Nasjonal transportplan fra 2022 til 2033, som jo har en ganske stor sats på nesten alle transportområdene. Så fortsetter også Nettverk for universell utforming kollektivtransport, og det administreres av Bufdir. Så det verdt å merke seg at universell utforming vil være en integrert del av flere bypakker og byvekstavtaler, og det vil være konkrete tiltak til utvikling, for eksempel av kollektivtransporten landet rundt. Så det noen nyttige presiseringer her, som ligger litt skjult I teksten, men som like viktige, ikke uviktige av den grunn. Statens Vegvesen og Jernbanedirektoratet skal bidra til økt kunnskap om universell utforming gjennom forskning og utvikling, og det et arbeid som de skal ha kontinuerlig fokus på. Og så det også avklart at Statens Vegvesen har rollen som kollektivdirektorat, og det at de har et nasjonalt koordineringsansvar på dette området, og så skal råde de da fylker og videre kommuner. Innenfor samfunns- og arealplanlegging så lovgivningen god. Her universell utforming tatt inn I formålsparagrafen I plan- og bygningsloven, som viktig for det videre arbeidet, også for utvikling av temaet. Så også her det viktige satsinger som gjennomføres. KS-nettverket for universell utforming, som stadig tiltrekker seg flere kommuner, fortsetter og utvikles videre. Kartlegging av universell utforming fortsetter, og det gjelder utområder av statens kartverk.
Og så arbeides det videre innenfor kulturmiljøforvaltning, friluftsområde, folkehelse og et aldersvennlig Norge. Og så det grunn til å legge merke til at Kommunal- og moderniseringsdepartementet har lyttet til innspill fra KS og kommunene, slik at nå får fylkeskommunene et årlig tilskudd for å arbeide med universell utforming og koordinere arbeidet overfor kommunene. Så lages det også en ny veileder om universell utforming I planlegging, som foreligger og som distribueres. Bygninger, bolig og viktig at Statsbyggs handlingsplan for universell utforming videreføres. Den har et mål om at alle de bygninger som Statsbygg forvalter skal være universelt utformet innen 2025, og det klarer de. Og at byggfaglig nettverk, regi og Bufdir også videreføres. Så er det en del, hvis vi skal plukke ut noe her, så er det det at rundskriv for universell utforming I likestillings- og diskrimineringsloven oppdateres. Og den legger jo en del premisser for hvordan man skal forstå universell utforming og disse forholdsmessighetsvurderingene som ligger der. Så skal det utredes konsekvenser ved innføring av universell utforming av IKT og fysiske forhold arbeidslivet. Universell utforming av museene skal utredes. Kunnskap om barn og unges barriere for deltakelse I kulturfeltet skal samles og systematiseres. Det skal etableres et bredt program for å styrke kommunens arbeid med oppgradering av eksisterende grunnskole til universell utforming. Det et tema som har vært veldig mye oppe, både fra organisasjonenes side, men også fra Stortinget. Så videreføres kompetanseprogrammet I utdanningen ved universiteter og høyskoler. Og her ligger jo IKT inne som en ganske viktig del. Og så det slik at universell, den enheten ved NTNU, den flyttes nå over og inngår I det nye direktoratet for høyere utdanning og kompetanse, hvor de allerede sitter og I sving med arbeidet. Så digitalisering. Viktige satsinger videreføres også her. Blant annet tilsynet med at virksomheter etterlever krav til universell utforming av IKT. Og her det også en veldig positiv utvikling. Og så videreføres også nettverks- og tilskuddsprogrammet unikt, som vi hørte. Det drives jo av Bufdir og Tone. Så kan vi legge merke til at det en regelverksutvikling nå innenfor universell IKT, blant annet EUs webdirektiv, VAD, og tilgjengelighetsdirektivet, altså EAA. Og så det noe som kanskje ikke så tydelig I handlingsplanen, men det at det satses på språkbanken I digitalt format veldig viktig for styring gjennom digitale systemer. For eksempel tale til tekst eller styring av ulike enheter. For digitale ord, slik som språkbanken utvikles, helt avgjørende for at man kan snakke til en datamaskin som da kan utføre noe videre. Og språkbanken det store kilden der, som jo både har bokmål og nynorsk innenfor sitt område. Og disse digitale formaterte ordene I språkbanken tilbys da til leverandører av talesystemer, for eksempel talte tekstsystemer, for eksempel det som Apple har og Microsoft. Så design og innovasjon videreføres nyskapingsprogrammet Innovasjon for alle I DOGA. Og tilskuddsordningen for kunnskapsutvikling, kompetanseheving og informasjon I Bufdir videreføres. Også en veldig viktig tilskuddsramme for IKT. Så skal det opprettes en brukervennlighetspris for å løfte den gode universelt utformede løsningen for IKT. Og det det Bufdir som har en viktig hånd om. Og her samarbeides det bra med flere for å få til en sånn pris. Blant annet Digdir og NRK. Offentlige anskaffelser arbeidet med dette I Standard Norge videreføres, og her det snakk om også å øke bestillerkompetansen på universell utforming offentlige anskaffelser. Det offentlige kjøper inn voldsomt mye, som også selvfølgelig må være universelt utforming, og det det regler for. Men denne kompetansen for å gjøre det skal økes.
Så skal det utvikles en plan for utvikling av familien og indikator for universell utforming, og det også Bufdir som skal gjøre det. En viktig del av dette, som vi ikke så I den forrige handlingsplanen, at samordning og oppføring av handlingsplanen skal styrkes. Og det det Bufdir som skal ivareta ved at det opprettes et handlingsplanforum, en tverrsektoriell arbeidsgruppe med direktoratene, og ikke minst at det etableres gode rutiner for rapportering av status for nye og pågående tiltak, og at det lages en ordentlig sluttrapport. Og så det viktig å legge merke til at denne handlingsplanen ikke endelig. Den skal kunne ivareta kontinuiteten I viktige tiltak og følge opp nye initiativ og ideer, altså en dynamisk plan. Men så jo saken den at denne handlingsplanen ble lagt fram, utviklet og lagt fram av en tidligere regjering som nå avgått. Vi har fått en ny regjering, en rød-grønn regjering, regjeringen Støre. Og det betyr at en del av disse tingene naturlig nok vil bli vurdert på nytt. Mange av tiltakene som ligger I handlingsplanen festet til stortingsmeldinger som allerede vedtatt av Stortinget, for eksempel Nasjonal transportplan. Men det vil være andre som den nye regjeringen muligens vil se nærmere på. Og det vi foreløpig har, for regjeringen ganske ferskt etablert, det jo Hurdalsplattformen. Og et hovedmål i Hurdalsplattformen altså at regjeringen har et mål for å styrke den universelle utformingen av samfunnet. Hva som ligger I dette vil antagelig bli utviklet nærmere, men vi ser noen viktige momenter som også ligger I Hurdalsplattformen. Akkurat dette om at regjeringen har som mål å styrke den universelle utformingen av samfunnet ligger under kulturdepartementets område, altså ansvaret til kultur- og likestillingsminister Anette Trettebergstuen. Og det indikerer at fortsatt dette departementet som vil koordinere arbeidet videre. Så har også regjeringen, den nye regjeringen, et mål at de vil inkorporere FN-konvensjonen, altså CRPD, I norsk lov. Det ikke gjort over dagen, men det et lovgivningsarbeid som jo ofte tar tid, men det ønsker regjeringen å gjøre. Det vil også på området kultur legge til rette for friluftsliv, som universelt tilgjengelige, for eksempel turveier og friluftsopplevelser. Og også innenfor idretten så ønsker man altså å legge til rette for at alle, spesielt barn, med funksjonsnedsettelse kan delta. Det andre departementet hvor det spesielt gjort dette med universell utforming er kunnskapsdepartementet, hvor det en generell mål i Hurdalsplattformen at alle elever skal kunne gå på skole sammen med barn fra nærmiljøet. Og mer spesifikt noe som har vært ønsket fra både organisasjonen og Stortinget lenge, gjennomføring av verkkart for en universelt utformet skole innen 2030. Og her peker da den nye regjeringen på å gjeninnføre rentekompensasjonsordning for skolebygg og svømmeanlegg, men de sier blant annet, det betyr at andre ting også da vil være I vurderingen. Så det da vi styrker elevenes rett til læremiddel som tilpasset funksjonsnivå, at alle elever skal ha tilgang til skolebibliotek, at alle barn og unge skal ha mulighet til å få undervisning på kulturskolen. Dette mer generelle formuleringer, men klare signaler om hvilken retning og på hvilke områder den nye regjeringen ønsker å gå. Og så det da den generelle formuleringen om å styrke universell utforming, som vi må anta regjeringen ønsker skal ha innslag på også andre områder. Og så dette en mindretalsregjering som avhengig av at andre partier gir støtte til deres tiltak og politikk I Stortinget. Og dette noe som gjør denne høsten interessant, fordi alle de tre departementene som startet forhandlingen om en ny regjering, og de to som har regjering,
har haft ett mål om att de ska arbeta för ett universellt utformat Norge innan 2035. Det är inte lagt in i Hurdalsplattformen, men det blir intressant att se på vilken måte detta kommer fram i debatten som kommer. Så det jag kan se, det är att vi är i en situation nu med lite osäkerhet. Men signalen från nya regeringen är att det inte blir mindre vikt på universell utformning I det vidare, men mer. Och det kan betyda att det är grundlag för att I alla fall supplera den handlingsplan som ligger, eller I alla fall revidera den på en eller annan måte. Så det var mina lysark och det jag har att fortælle. Tusen tack Olav. Väldigt spännande och vi har en spännande tid framför oss och se vad den nya regeringen kommer med inspel I förhåll och önskar I förhåll till universell utformning. Det har kommit in ett spørsmål på Q&A här som lurer på det en som lurer på varför får inte enkeltetater eller direktorater universell utformning som styringsparameter från departementen om rapportering på universell utformning och krav om förbättring fortlöpande när det inte krävs rapportering och det heller inte står specificerat I uppdragsbrev så blir det inte prioritet. De som jobbar med universell utformning och brukerupplevelse I den enkeltetat må då bruke ska vi se sorry jag satte upp fonten här. Bruke mer tid på modne etatene og dens ledere? Ja, dette et godt spørsmål og et godt poeng. Det også noe som jevnlig vurderes, og noen etater får jo slike mål eller betingelser I tilgjøringsbrevene sine. Men jeg noterer meg dette igjen som et godt forslag, som hvis diskusjonen kommer opp igjen om revisjon av handlingsplanen, at vi tar dette med oss. Ja, det er tatt opp i flere fora hvor man interessert om hvordan vi skal få all den rapporteringen på plass med ny handlingsplan, for eksempel. Så vi fortsetter å arbeide med det. Det var det eneste spørsmålet jeg kunne se som hadde dukket om. Nei, der var det. Kan du si noe mer om indikatorarbeidet du viste til, Olav? Ja, da må jeg nesten henvise til deg, Tone, for dette et oppdrag som Bufdir skal ha. Og det mulig at dere har tenkt litt nøyere igjennom hvilken prosess dere vil gjennomføre her for å få dette til, men har du noe å si om det? Veldig lite så langt. Det helt, helt I startfasen. Vi foreslår tiltak om at vi skal se mer nøye etterpå og jobbe mer med indikatorer på universell utformings område. Det var gjort et større arbeid for en del år tilbake, og det vil vi gjerne videreføre. Men så det jo den store, spennende jobben med indikatorarbeid, at vi kan komme opp med veldig mange gode indikatorer, men noen må registrere data på dem og være villige til det. Så det en større jobb fremover som kommer til å gå over flere år, og det vel analyseavdelingen I Bufdir som blir sittende med som fører, I føresetet på den, så jeg skal ikke si for mye før vi har hatt diverse oppstartsmøter. Så akkurat per I dag så har vi ikke så mye mer å si utover det som står I tiltaket i handlingsplanen. Men det skal skje en jobb der. Så det var det vi har. Ja, takk til Olav. Da det Digdir sin tur. Toril Brudvik, som skal si litt om arbeidet deres med tilgjengelighetserklæringen. Hei Toril, får du koblet opp? Ja, nå skal vi se et lite øyeblikk. Så skal vi se. Da skal jeg få delt skjerm her. Da funker det, ser du ut til. Da funker det et øyeblikk. Et øyeblikk, så skal vi ha alt helt riktig. Ja, tusen takk Tone. Takk for at vi I tilsynet ble invitert inn til unikt møte I dag. Jeg vil først si at de som har fulgt med på programmet, så det da min kollega Sivjanka Kjosås, som jurist I tilsynet, som
skulle holde et innlegg her om webdirektivet og om tilgjengelighetserklæringen. Hun måtte dessverre melde avbud, så nå har jeg stilt opp her litt på kort varsel. Så jeg skal gjøre et lite forsøk på å ta dere gjennom dette med tilgjengelighetserklæring. Mitt navn altså Toril Brudvik. Jeg jobber som kommunikasjonsansvarlig i EU-tilsynet. Som mange her kjenner til, så tilgjengelighetserklæring et nytt krav som følge av EUs webdirektiv. Og nye krav skal følges fra og med 1. januar 2023. Det vil si regelverket trer i kraft fra og med 1. januar neste år, 2022, men vi har en innføringstid på ett år. Kravet gjelder for virksomheter i offentlig sektor. Vi understreker det fordi det norske regelverket har hele tiden gjelder privat og offentlig, men akkurat den nye kravet gjelder offentlig. Dette knyttet til likestillings- og diskrimineringsloven, paragraf 19a. Og det vil gjelde nettsteder og apper, og det gjelder også intranett og ekstranett. Men før jeg sier mer om dette, så vil jeg aller først få lov til å vise en kort film som kanskje en del av dere har sett allerede. Unnskyld. Den ble produsert nå i vår, og den skal vise på 2 minutter hva en tilgjengelighetserklæring betyr, og hva virksomhetene skal gjøre. Og da må jeg bare si ifra hvis dere ikke har lyd. Nettsider og apper skal kunne brukes av alle. De skal oppfylle krav til universell utforming. Men hvordan kan brukerne vite om kravene er oppfylte? Snart skal nettsider og apper ha en tilgjengelighetserklæring. Hva betyr dette for deg med ansvar for en nettside eller app? Steg 1. Varsel. Du får informasjon og varsel om å opprette en tilgjengelighetserklæring. Det lovpålagt. I første omgang for offentlige verksemder. Steg 2. VCAG-krav. Hvis universell utforming nytt for deg, må du sette deg inn i VCAG-kravene. De internasjonale retningslinjene for tilgjengelig webinnhold. Steg 3. Testing. Test nettstaden eller appen mot kravene. Du kan teste selv, bruke et testverktøy, eller få hjelp av en ekspert. Steg 4. Opprett status. Logg deg inn på uustatus.no og opprett en ny tilgjengelighetserklæring for nettsida eller appen din. Steg 5. Utfylling. Bruk resultater fra testing og fyll ut tilgjengelighetserklæringen. Steg 6. Publisering. Når du ferdig med å fylle ut, publiserer du. Du får en lenke som du skal legge godt synlig på nettstaden eller appen din. Slik kan brukere se din status for universell utforming. Les mer om tilgjengelighetserklæring på uutilsynet.no. Ja, det var den korte filmen som sveiper litt sånn raskt gjennom stegene i tilgjengelighetserklæringen. Hvem egentlig tilgjengelighetserklæringen for? Det viktig å presisere at først og fremst han til for brukeren eller innbyggeren. Den viser brukeren i hva grad en nettstad eller app universelt utformet. Her skal brukeren få informasjon om brudd på kravene, hva utfordringer det fører til, og forklaring på hvorfor virksomheten ikke følger regelverket. Brukeren skal kunne melde fra om feil og mangler direkte til virksomheten i erklæringen, og få informasjon om at brukeren kan også eventuelt sende klage til diskrimineringsnemnda. Her legger vi opp til skjema, e-post eller telefon, men det opp til virksomheten å velge hvilken tilbakemeldingsfunksjon det skal være. For virksomheten
så tilgjengelighetserklæringen det at den skal sørge for at virksomheten setter seg inn i kravene og har et bevisst forhold til om du følger regelverket eller ikke. Og få opp en status på alle de 49 kravene som blir gjeldende, det skal hjelpe virksomheten til å prioritere universell utforming. For tilsynet så tilgjengelighetserklæringen en informasjonskilde i kontroll, veiledning, i tillegg til statistikk og analyse, for eksempel knyttet til status for etterlevelse og utvalg av virksomheter til tilsyn. Så tilsynet har altså fått i oppdrag i tildelingsbrevet i år om å utvikle en løsning for tilgjengelighetserklæring. Den blir obligatorisk å bruke. Og i år så har den vært testet ut i en pilot nå i vår. Og så skal den bli lansert i løpet av 2022. Fordelene med en sånn felles løsning, det at det skal bli oversiktlig og trygt for virksomhetene. De får en oppdatert mal og en prosess med veiledning. Det blir enklere for brukeren å få oversikt, bli enklere å finne erklæringer og kunne melde inn barrierer. Det skal bli enklere for tilsyn å håndheve direktivet. Direktivet setter en del krav til tilsyn på hva måte den skal håndheve dette. Når det gjelder forberedelser, så er det viktig da at virksomhetene må sette seg inn i kravene. Den største delen med tilgjengelighetserklæring for alle virksomhetene, det er å vite hva du skal fylle inn i denne erklæringen. Det betyr at du må teste nettstaden din eller appen opp mot kravene, som 49 krav på nivå A og dobbelt A i VKG 2.1. Og testingen kan gjøres internt eller med eksterne ressurser. Så testingen er da grunnlaget for informasjonen som virksomheten skal fylle ut i skjemaet for erklæring. Og jeg skal vise litt mer denne erklæringen, som denne løsningen da, som er fortsatt under arbeid. Men det kommer til å, når det gjelder tilgang til løsningen, så kommer det til å bli lansert i løpet av neste år, og det blir en stegvis utrulling. Virksomhetene vil få informasjon om dette på e-post eller e-formidling. Det de gjør er at de vil gå inn på www.uustatus.no. Login der vil skje i 2 trinn. Det vil være identifikasjon i ID-porten med en egen e-ID, for eksempel bank-ID. Og etterpå så vil en logge seg inn med virksomheten, sitt organisasjonsnummer og en PIN-kode som man får tilsendt. Stegene i løsningen er satt opp på den måten at først velger du IKT-løsning. Du velger, det vil si, et nettsted eller en app. Steg A, der skal du fylle ut informasjon om løsningen. Overordnet informasjon. Navn på ansvarlig for løsningen. Men det er punkt B, at vurderingen av løsningen kommer. Der du skal fylle ut det du har testet deg gjennom. I punkt C så er det om tilbakemeldingsfunksjon. Jeg skal si litt mer om hvert punkt senere, så nå går det bare raskt gjennom. Punkt C er tilbakemeldingsfunksjon. Punkt D er arbeidet denne virksomheten gjør med universell utforming av IKT, som skal være en frivillig del å skrive inn. Punkt E er en oppsummering, og punkt F er, i punkt F produserer du tilgjengelighetserklæringen. Nå skal jeg vise noen skjermbilder, og så skal jeg beskrive deg fra løsningen sånn som den ser ut i dag. Og vel å merke, den er fortsatt under utvikling. Og det kan komme endringer her før, eller det vil komme endringer her før lansering. Det første virksomheten gjør, som sagt, det er at du skal velge hva slags type IKT-løsning du lager en erklæring for. Når man går inn på uustatus.no, så skal man komme til en startside. Hvis det er noen som har gått inn på den, så ligger ikke startside ute enda, på grunn av at dette er under utvikling. Men du kommer til startsiden, og du skal deretter logger deg inn i 2 trinn, og så skal du velge om dette er en erklæring for nettsted eller for app.
Det neste at man skal fylle ut overordnet informasjon om nettstaden eller appen og grunnlag for testing. Videre på punkt B, der skal virksomheten fylle ut resultat fra testinga. Så punkt B er altså sin egen vurdering av løsninga. Her skal man oppgi, dersom det er brudd på noen av kravene, skal du oppgi grunn til det, og du skal vise til eventuelle tilgjengelige alternativ. Spørsmålsoppsettet og eksempel er likt for alle krav. Og vi kommer ikke til å anbefale at en virksomhet går videre til steg B uten å gjennomføre testing først. Men det er mulig å lagre et utkast som du fullfører senere. Så som sagt, dette med å gå gjennom løsningen og ha oversikt over i hva grad man oppfyller de første 9 kravene, det er det som egentlig er viktig å ha fått gjort på forhånd. Punkt C handler om tilbakemeldingsfunksjonen, og her skal virksomheten oppgi på hva måte brukeren kan kontakte deg for å gi tilbakemelding om universell utforming, som kan være på e-post, digitalt skjema eller telefon. Det er opp til virksomheten. I punkt D så kan virksomheten gi informasjon om arbeidet med universell utforming av IKT, og dette steget er frivillig. I punkt E så er det en oppsummering som virksomheten vil få opp før publisering. Og dette her blir listet opp nedover, delt inn i prinsipp, retningslinje og suksesskriterium, og hvor det da er eventuelt et brudd på kravene. Og her er det da en mulighet til å kvalitetssikre opplysningene, gjøre endringer og rette opp eventuelle mangler, og der du kan bekrefte etter hvert at informasjonen i skjemaet er rett, før du går i produksjon i neste steg. For i steg F, der blir ferdig tilgjengelighetserklæring produsert. Det blir generert en URL, og det er denne URL-en som virksomheten publiserer på nettstedet eller appen sin. Når virksomheten produserer tilgjengelighetserklæringen, så blir det altså opprettet en lenke, og den skal virksomheten publisere på, som jeg sa nettopp, ja, på det aktuelle nettstedet-appen. Og kravet til publisering er at lenker skal være synlig på fremsiden, gjerne i bunnteksten. Lenketeksten skal være tilgjengelighetserklæring på bokmål eller tilgjengelighetserklæring på nynorsk. I dette skjermbildet er det satt opp et skjermbilde av omtrent på den måten en ferdig tilgjengelighetserklæring vil se ut, sånn som den er per i dag, mens den fortsatt er under utvikling. Da vil den i øverst i bildet, så vil det stå, og det man ser her er at man, ja, i denne testen her så har man brukt utilsynet som navn, så øverst står det gå til utilsynet test, da går du til den nettsida som er testet, og så skal det overordne navnet på virksomheten stå til høyre. Der står det nå gå til digitaliseringsdirektoratet. Så er det navn på nettstedet, og så står det at erklæringen gjelder følgende nettsted og hvem som er ansvarlig, og så kommer det da i hva grad er nettstaden i samsvar med krav til universell utforming, og da kan det for eksempel stå nettstaden er delvis i samsvar med kravene til universell utforming IKT. Det er brutt på 3 av 49 krav i regelverket. Så kommer en del som heter hva betyr brutt for brukeren, og i dette eksempelet så står det brutt som er registrert i denne erklæringen får særlige konsekvenser for brukere som har følgende forutsetninger. Bruk uten syn, bruk med avgrenset syn, bruk uten hørsel, bruk med nedsatt hørsel. I neste skjermbilde så ser vi videre på erklæringen nedover om statusen for innhold som ikke er universelt utformet. Og der er det delt inn i prinsipp, og det er fylt ut per krav. Og på neste slide her så ser vi hvordan det kan ha blitt skrevet inn når en erklærer det som bryter med regelverket. For eksempel på suksesskriteriet 1.1.1, ikke tekstlig innhold, nivå A,
så står det innhold som bryter kravet I regelverket. Vi har ikke tekstalternativ til bilde og diagram, fordi det ikke mulig å legge inn tekstalternativ I CMS-et vi bruker. Synshemma får ikke tilgang til informasjon I bilde og diagram. Videre står det at innhold som ikke omfattet av regelverket. Vi har PDF-dokument som publisert før 1. juli 2014 med bilde I. Tilgjengelig alternativ. Og her står det at en del av PDF-ene finnes også I Word-filer. Så det da eksempelet på hva som kan være skrevet inn da I den ferdige erklæringen. Som sagt, løsningen den under utvikling. Den mer eller mindre klar med alt som skal ut I virksomhetene, men det gjenstår en del på utenpå løsningen om det som gjør at tilsynet kan ha oversikt over hvor mange som har laget en tilgjengelighetserklæring. Men hele løsningen skal stå klar frem til nyttår. Nå har jeg gått gjennom de forløpene jeg har tenkt å vise. Og som kjent så har vi nettsiden www.utilsynet.no som hovedkanal, der vi sørger for å legge ut oppdatert informasjon om tilgjengelighetserklæring og webdirektivet. Og det mulig å sende spørsmål på e-post til post@utilsynet.no. Ja, det var det jeg hadde tenkt å si, men Tone, det mulig at det kom på en spørsmål? Ja, det var det. Det har kommet faktisk en hel liten rad her. Så vi begynner på toppen, og så ser vi hvordan vi kommer ut av denne her. Og hvis du usikker på noe, så får vi komme tilbake til deg. Skal vi se. Ja, kan du si noe om hvorfor privat sektor holdes utenfor VAD? Toril, etter min mening dette total skivebom. Jeg tror ikke jeg skal gå inn på å kommentere det. Det bestemt at I Norge så skal webdirektivet nå gjelde offentlig sektor. Og det det som ble vedtatt i mai I år. Vi kan vel si så mye at det ikke sagt at det ikke skal gjelde privat sektor. Men det akkurat nå, fordi det må gjøres en del avklaringer I juridisk I forhold til tilgjengelighetsdirektivet. Så det var der det gjenstår noen spørsmål å avklare før det eventuelt kan utvides til privat. Fordi de to direktivene fungerer litt opp mot hverandre og dekker litt overlapp. Så det var litt uklarheter der. Jeg kan kanskje Kluge komme til å si det mer om. Ja, I utgangspunktet gjelder webdirektivet fra EUs side offentlige virksomheter, og som du sier I første omgang det også sånn I Norge. Men det viktig å understreke at det gjelder de kravene som vi har hatt I Norge siden 2013, det gjelder fortsatt for privat sektor. Så vi har to lover som går samtidig, da. En for privat og en for den offentlige. Vi får et delt regelverk, og det jobber utilsynet med å klare å dele opp en riktig veiledning for at både private virksomheter, offentlige virksomheter, men også leverandører skal klare å skille da. Disse kravene fra hverandre. Ja. Det et spørsmål fra min side bare å skyte inn på dette, men det gjort noen tanker I forhold til å oppgradere da IKT-forskriften for privat sektor, at den også skal gå til å gjelde VKG 2.1 I stedet for 2.0 som den gjør I dag? Ja, det skal komme til å gjelde 2.1 for privat. Så 2.1 går for privat også? Ja. Det greit å vite. Neste spørsmål det mange løsninger som alle tilgjengelige på samme domene. Skal det da være en enkel tilgjengelighetserklæring, eller skal hvert enkelt løsning ha sin egen, selv om det på samme nettdomene, og det for brukere av en enkel nettside? Det et veldig godt spørsmål. Dette her tror jeg kanskje ikke jeg skal gi svar på akkurat nå. Det er ikke helt landet enda. Okay.
Men vi skal sørge for at utilsynet.no skal legge ut en ofte stilte spørsmål veldig snart, for dette et spørsmål som veldig mange stiller. Og vi vil og vi skjønner veldig godt at folk ønsker svar på det ganske snart. Det har stor betydning. Mm. Den ser vi. Løsningen blir obligatorisk å bruke for offentlige aktører. Vil den være tilgjengelig for private aktører også? Nei, for de som skal du bruke den, så må du logge deg inn med innloggingsinformasjon som vil bli utsendt i utrulling til offentlig sektor. Akkurat, så første omgang, nei. Men vi ser på muligheten for å legge ut for eksempel spørsmål fra erklæringen, sånn at det mulig å se på for andre. Ja, interessant. Så kom neste. Ser deg nynorsk og bokmål lagt inn, men hva med løsning som også på andre språk? Det mulig å legge til å opprette flere språkalternativer? Det ikke tatt høyde for per i dag, men vi driver og behandler spørsmålet. Hvor ofte må erklæringen fylles ut etter hver oppgradering? Det sagt at dette skal være oppdatert årlig. Årlig. Ok, så ikke avhengig egentlig av at man gjør en oppgradering av nettstedet, men du skal gå gjennom den hvert år? Den skal være oppdatert en gang i året. Ja. Nettopp, så knyttet til årsjulet. Hvordan vil UU-tilsynet følge opp virksomhetene som ikke innfrir alle krav? Det blir stilt krav fra direktivet om på hva måte tilsynet skal håndheve dette, og vi snakker om både forenklet og utgående kontroll, og tilgjengelseklæringen skal gjøre det enklere for tilsyn å håndheve direktivet for å få oversikt over hvem som har tilgjengelighetserklæring og om det brudd på krav, og det vil bli brukt til grunnlag for tilsyn fremover. Ja. Neste, nå det tre spørsmål igjen her. Skal vi se. Hvis man har fagmiljø som har egne nettsteder utenfor organisasjonens formelle publiseringsverktøy, hvordan gjør man det med organisasjonsnummer og PIN-kode da? Nei, det klarer ikke jeg å svare på nå dessverre, men vi skal notere oss akkurat det spørsmålet der, og vi skal sørge for at det kommer ut informasjon om dette her. Og husk også at vi er veldig glad hvis sender inn spørsmål på e-post, for vi vil gjerne få behandle sånne spørsmål og publisert det, sånn at alle får sett det. Men jeg klarer ikke å svare på det akkurat. Beklager. Kommer alle de kompliserte spørsmålene? Ja, men det bra. Ja. Jeg vet dere hva spørsmålene er der ute, og det veldig greit det også. Ser at man må avvente EAA før man eventuelt tar med privat sektor. Men kan man gå lenger nasjonalt enn det direktivet krever, så lenge det ikke en forordning? Regulation. Nei, det kan jeg dessverre ikke svare på stående fot. Rudolf, jeg tror Kluge vil komme litt inn på det, så ta med deg det spørsmålet der, minn meg på det, så tar vi det også videre og se om de kan svare på det. Men ja, vi trenger antageligvis ikke å avvente hele innføringen. Ja, nei, jeg skal ikke prøve engang, jeg ikke jurist, så vi ser om Kluge kan svare på det. Beholder det her i Q&A, så ser vi. Neste oppfølging på privat sektor. Det vil være veldig velkomment at også private virksomheter får tilgang til plattformen. Da kan vi snikinnføre og bidra til å bedre UU gjennom de virkemidlene vi har. Ja, det var ikke et spørsmål, men greit innspill. Og fått snikinnføren, så jeg vil regne med det at uansett så må det må begynne et sted, og så bygger man på og gi tilgang til flere etter hvert. Og så siste, skal erklæringen også si noe om dispensasjoner? Nei, det skal den ikke. Jeg mener ganske sikkert, nå var det plutselig. Nei, den skal ikke det. Nei. Det er noe de må vurdere selv. Ja,
Ja, men veldig bra. Det var det siste spørsmålet som lå. Det var mange spørsmål til deg. Ja, men det er veldig fint som sagt. Det er veldig velkomment. Og om det er spørsmål jeg ikke kan svare på nå, så understreker jeg dette med å sende oss e-post. Vi ønsker spørsmål tilsendt. Det er veldig bra. Mm. Ja, nei, men det er veldig bra. Tusen takk til deg, Toril. Takk for at du stilte opp på veldig kort varsel, og det ble en veldig bra prestasjon. Spennende verktøy. Tusen takk. Så vi ser frem til denne her. Da blir det spørsmål om videoen du viste er tilgjengelig noen sted. Ja, hvis du går til www.utilsynet.no, så skal den være synlig på framsida. Den ble produsert i mai og har vært brukt i veiledningsarbeid for å få virksomhetene til kjappere å skjønne akkurat hva som vil komme. Så den er mulig å se på nettsida vår. Den ligger på framsida der tilgjengelig. Mm. Så ta den gjerne med og bruke og se den. Og, ja. Distribuere den rundt. Veldig, veldig bra. Tusen takk igjen til Toril. Da lurer jeg på om vi skal ta en liten benstrekk på 5 minutter, og så kan Kluge forberede seg til sitt innlegg. 5 minutter, vi begynner på igjen nøyaktig klokka 11 med da innlegg fra Kluge. Silje, Tone, hører dere meg? Ja. Hører dere bra? Veldig bra. Da har jeg testet den. Dere hører meg også, regner jeg med. Ja. Ja. Høres bra ut. Da er klokka faktisk blitt 11. Skal vi bare kjøre videre? Er dere klare? Vi har et spørsmål hengende på vent, men vi kan ta det på slutten av presentasjonen deres, og se om dere kan svare på bedre på det enn Toril og jeg klarte sånn på sparket. Da er vi tilbake dere, og her får vi Silje og Stian fra Kluge advokatfirma, som skal gi oss en litt dypere innføring i tilgjengelighetsdirektivet. De har hele halvannen time på seg, og de har lovet en pause sånn halvveis omtrent, så vi får strekk litt på oss. Det kan komme godt med, for det tungt materiale, men jeg håper dere klarer å gjøre det litt mer forståelig enn en god del av det skriftlige materialet som lå ute på høringen var, i hvert fall for en som meg som ikke er jurist. Og jeg har også hørt det var flere som slet litt med det. Så velkommen til dere, og off i gang! Takk skal du ha, Tone. Vi skal i hvert fall gjøre et forsøk på å fremstille dette på en så pedagogisk måte som mulig, i den grad man kan gjøre det med EU-regelverk, som ofte har en tendens til å være både ordrikt og bruke ord som man ikke helt forstår. Men vi skal i hvert fall prøve å få gi dere en overordnet og grei innføring i tilgjengelighetsdirektivet fra vårt ståsted i alle fall. Kan jeg starte bare med en kort presentasjon. Mitt navn er altså Stian Hultin Oddbjørnsen. Jeg er advokat og partner i Kluge advokatfirma, eller CMS Kluge advokatfirma, som vi omdøpes til i disse dager, hvor jeg jobber da mye med ulike ting, med blant annet da EØS-rett og teknologirett, og også da vært en del borte i både tilgjengelighet og universell utforming i de senere år, så skal vi si litt om vårt arbeid i dette her, men jeg lar Silje også presentere seg selv først. Ja, takk for det. Jeg heter da Silje Strandingen, og jeg er advokatfullmektig i Kluge. Jeg jobber sammen med Stian mye med både EØS-rett, teknologirett, og også noe i materialrett. Så vi ser begge på tilgjengelighet, sånn som flere andre av oss her i teamet i Kluge.
Yes, nei, men da kjører vi bare I gang presentasjonen, og vi tenkte litt at vi kan jo samle sammen litt spørsmål til pausen, eller også avslutning. Vi har satt en del tid på tampen til å ta spørsmål da, men det klart det et eller annet som brenner, så regner jeg med at Tone bare skyter inn og stanser oss, så får vi det til på en bra måte, tenker jeg. Skal vi gå til neste slide, Silje? Bare kort hva vi har gjort I det siste, og det vi har gjort av vårt største arbeid var rett og slett på oppdrag fra Kulturdepartementet. Så fikk vi lov til å gjøre en juridisk utredning av tilgjengelighetsdirektivet. Det ble et omfattende arbeid, og et arbeid som også da ledet til denne utredningen som vi har lenket til der, på omlag på overkant av 200 sider, så det vel en av de største utredningene som vi har gjort i vårt team I alle fall. Og så har vi da I tillegg gjort noen tilleggsutredninger, blant annet et eget spørsmål om dette med harmonisering, og så har vi bistått ulike klienter også litt andre spørsmål I oppfølgingen, og vi var også med på Oslo Economics sin samfunnsøkonomiske analyse, hvor vi også bistod med litt juss også inn I den utredningen. Så vi har jobbet ganske mye med det siste. Og det virkelig vi, for hverken jeg eller Silje kan påberope oss også å ha full oversikt over alle kriker og kroker av regelverket, så vi har jobbet en god del med det, men vi har vært et stort team internt I Kluge, så dersom ikke vi kan ta alt på stående fot av spørsmål I dag, så kan vi ta det med hjem for å si det slik. Og disse utredningene har jo da vært offentlig tilgjengelige også en liten stund, og har jo da blitt sendt ut blant annet sammen med høringene til Kulturdepartementet. Da tenker jeg vi går videre, Silje. Da skal vi innledningsvis si noe helt overordnet om direktivet. Direktivet som ble vedtatt I EU 17. april 2019 må gjennomføres av EUs medlemsland senest 28. juni 2022. Tilgjengelighetsdirektivet har et veldig bredt nedslagsfelt, og det stiller krav til en rekke forskjellige typer varer og tjenester. Det meste er IKT, men det også vår oppfatning at ikke alle varer og tjenester faller inn under denne kategorien. For eksempel så kan et lesebrett eller en e-bok vanskelig sies å være kommunikasjonsteknologi, men det I alle fall informasjonsteknologi. Sånn at ved første øyekast så kan det derfor være ganske vanskelig å si noe logisk om direktivets avgrensning. En annen viktig ting å bemerke at det uten betydning I hvilken sektor varene eller tjenestene tilbys eller eksisterer, altså om det I helse- og sosialsektoren eller I arbeidslivet. Det sentrale om varene eller tjenestene omfattet av direktivet. Så frem til de omfattet, så må de også utformes I tråd med tilgjengelighetsdirektivets krav, uavhengig av hvor de senere skal leveres. Senere I presentasjonen så kommer vi tilbake til hvem kravene stilles til, men helt overordnet så kan vi si innledningsvis at det de som produserer varene og de som leverer tjenestene. Kravene som følger av direktivet skal I realiteten innfris etter 28. juni 2025. Det finnes enkelte særregler og overgangsbestemmelser, men vi vil ikke gå nærmere inn på de her I dag. Dagens overordnede plan ser slik ut. Vi skal gå først nærmere inn på de materielle sidene ved tilgjengelighetsdirektivet. Vi skal her blant annet se nærmere på hvilke typer varer og tjenester som omfattet av direktivet, hva som utgjør tilgjengelighetskravene for de aktuelle varene og tjenestene. Men vi skal også se nærmere på hvem som skal oppfylle tilgjengelighetskravene, altså hvem som pliktsubjekter etter direktivet. Videre så skal vi I bolk 2 se på hvordan tilgjengelighetsdirektivet skal gjennomføres I norsk rett. Og så vil vi I bolk 3, altså avslutningsvis, forsøke å gi noen overordnede konklusjoner. Og så det som Tone sa innledningsvis at vi skal legge inn en liten pause cirka midt I.
Så da går vi inn på første bolk her. Vi skal begynne med det materielle innholdet I tilgjengelighetsdirektivet. Og helt innledningsvis så skal vi se litt på bakgrunnen for vedtakelsen av direktivet. Det naturlig å tenke at direktivets fremste formål å sørge for tilgjengelighet av varer og tjenester for personer med funksjonsnedsettelser. Men det altså bare halve sannheten, for som dere ser på skjermen her, så formålet bak tilgjengelighetsdirektivet todelt. Direktivets hovedformål å sørge for at medlemslandets regler om tilgjengelighet skal være like for visse varer og tjenester, slik at det ikke skaper unødvendig hinder for fri flyt av varer og tjenester på det indre markedet. Og dette ser man at gjennomsyrer fortan I direktivet I tillegg til formålsparagrafen I paragraf 1. Med andre ord så det dette indre markedsperspektivet som hovedformålet bak vedtakelsen av direktivet. Behovet for harmonisering av regler om tilgjengelighet ifølge direktivet selv at ikrafttredelsen av CRPD I medlemslandet medfører et behov for å vedta supplerende nasjonale bestemmelser om varer og tjenesters tilgjengelighet. Og altså uten dette tilgjengelighetsdirektivet ville gjennomføringen av CRPD øke ulikheten mellom de forskjellige medlemslandets lover og dermed opprettholde og skape ytterligere barrierer for fri flyt innad I EU. Man går altså tilbake til dette indre markedsperspektivet og sier at fordi man skal gjennomføre CRPD så EU altså nødt til å vedta en rettsakt som sørger for at alle medlemslandene gjør dette på en så likartet måte som mulig. Og dette har også en side til direktivets totalharmonisering, som vi kommer tilbake til I bolk 2. Nå vet vi altså litt om hvorfor direktivet vedtatt, men vi vet fortsatt ikke hvorfor det gjelder akkurat de varer og tjenester som de gjør. Og det skal vi se litt nærmere på nå. Ved første øyekast så kan det virke litt tilfeldig, men bakgrunnen for utvelgelsen fremgår av fortalens punkt 18, som dere ser foran dere på sliden. Her fremgår det at fastleggelsen av de produkter og tjenester som omfattet av direktivets anvendelsesområde, basert på en screening I forbindelse med utarbeidelsen av en såkalt konsekvensanalyse. Av denne konsekvensanalysen så fremgår det at utvelgelsen av varer og tjenester det gjort på bakgrunn av tre parametre. Det for det første disse varene og tjenestene som mest relevante for den sosioøkonomiske integrasjonen I samfunnet av personer med nedsatt funksjonsevne og andre personer med funksjonsbegrensninger. Dette varer og tjenester som forventes å møte hindringer når det skal handles over grensene på grunn av den allerede eksisterende eller økende forskjellen mellom nasjonale tilgjengelighetskrav på tvers av medlemslandene. Og sist vil det være vanskelig å delta I offentlige anskaffelser på tvers av landegrenser som følge av barrierene for frihandel. Eksempelvis så kan man stille krav til tilgjengelige selvbetjeningsautomater I Norge, men da for tilbud som bygget opp på en måte som gjør at selvbetjeningsautomatene fungerer slik at de rettslig sett tilgjengelige I Sverige, men ikke I Norge. Noe som kan medføre avvisning I den norske konkurransen. Vi har nå forsøkt å systematisere den videre gjennomgangen, slik at vi først tar for oss hvilke varer som omfattet av direktivet, samt hvilke krav som stilles til disse varene. Deretter så skal vi gå videre og redegjøre for tjenestene som omfattet, og de relevante kravene I den forbindelse før vi ser kort på øvrige aspekter av direktivet. Men først så skal Stian får lov til å fortsette å si noe om pliktsubjektene etter direktivet, altså hvem som plikter å sørge for oppfyllelse av tilgjengelighetskravene. Ja, og det jo et interessant spørsmål, så klart. Hvem det som må følge reglene? Det vel egentlig en lettere oversettelse av det vi på jussisk kaller for pliktsubjekter. Hvem det som skal følge disse reglene? Nå det nå slik at et EU-direktiv det retter seg jo første omgang mot medlemsstatene. Det disse som skal sikre at tilgjengelighetskravene oppfylles. Og medlemsstatene jo så klart I første omgang EU-medlemsstatene, men så jo da dette direktivet ansett å være EØS-relevant. Så sånn sett så smitter det også over da på EØS-statene.
Og første gang altså, så det alltid medlemsstatene som forpliktet til å gjennomføre reglene, men hvordan de gjør det, det altså ved å stille enkelte krav til markedsdeltagerne. Og hvem nå disse markedsdeltagerne? Der kan vi systematisere det igjen, som på så mange områder i tilgjengelighetsdirektivet, denne todelingen mellom varer og tjenester. Vad gäller varor så är det inte värre än att producenten, det är han som har huvudförpliktelsen, enten producenten själv eller producentens bemyndigade representant som ju uppträder på vegne av producenten. Det är heller inte så mer komplicerat än att det är den som då framställer produkten eller får designet eller marknadsför detta produkt under sitt namn eller varumärke, det är ju producenten som sådan. Och alla huvudförpliktelserna under direktivet till varor, det tillfaller i huvudsak då producenten eller dens bemyndigade representant. Så har importören eller distributören, det är bara olika nivåer i näringskedjan, de har mer kontrollförpliktelser. Så har de någon kontrollförpliktelser, andra liksom formalia som ska understötta då att det kun är varor i henhold till tillgänglighetsdirektivet som bringes i omsättning i markedet. Så är det också slik att disse två kategorierna, både importör och distributör, kan i vissa tillfällen också bli ansett som att vara en producent och därmed också få flera förpliktelser. Det handlar i stor grad i de situationer hvor de gör någon ändringar i produkter de distribuerar eller importerar. Altså de gjør noen endringer i produktet som gjør det naturlig å se på de som nå en produsent av det som det nye produktet. Eller de setter altså sitt eget varemerke på et produkt som allerede i omsetning, så får de plutselig høyere krav da, med tanke på tilgjengelighetsdirektivet. Når det gjelder tjenester, så det ikke så mange kategorier naturlig nok. Der det rett og slett tjenesteyteren som definert som en fysisk eller juridisk person som leverer en tjeneste på EU-markedet, eller som tilbyr å levere en slik tjeneste til forbrukere i EU. Så der har man egentlig en markedsdeltager i direktivets forstand. Det som är nästa steg nå är ju ska vi se, jag kan gott gå vidare nu, Silje. Ja. Nu har vi fått satt vem som är pliktsubjekten, alltså vem är det som ska följa reglerna. Då är ju nästa steg naturligt nog att se på vilka varor är det som är omfattet av regelverket. Och de är alltså baserat på en screening som Silje sa, så selv om det på ved första ögonkast kan virke lite tillfälligt vad som är valt ut, så är det alltså en screening fra EU i forkant da, som har identifiserat de varorna som man anser som mest relevante för detta regelverk i de perspektiven och de ting som ska uppnås. Og da det delt opp igjen, som dette regelverket dere forstår, delt opp i ulike kategorier her også. Og de ulike kategoriene har da også ulike regler knyttet til seg. Men på overordnet nivå så har vi de kategoriene som dere ser på skjermen. Det fem kategorier sånn overordnet. Det første kategorien, generell forbruk. Maskinvare og operativsystemer for disse er en veldig tomvint ordlyd, da. Men for enkelt så kunne man jo sagt datamaskiner, nettbrett og telefoner, så er jo litt det generelle poenget med mye av de litt underlige formuleringene i regelverket, at de skal jo gi plass for teknologisk utvikling, og så skal man selvfølgelig også være varsom med å peke på konkrete varemerker og den type ting, så derfor så blir jo begrepene litt fremmed for oss når vi leser de ulike kategoriene. Men vi har prøvd å illustrere i hvert fall litt med bilder her også, hva som kjente produkter innenfor disse kategoriene da. Så den første så det egentlig det som datamaskiner, telefoner, nettbrett, og også da operativsystemene, som jo software da, strengt tatt, men det faller også innenfor den varekategori nummer 1 der.
Så det enkelte selvbetjeningsautomater, der har man skilt ut noen kategorier. Der har man betalingsterminaler, man har minibanker, man har billettautomater til ulike sammenhenger, man har innsjekkingsautomater, typisk på flyplasser, og man har det som heter interaktive selvbetjeningsautomater som gir opplysninger. Det jo typisk sånne type karttjenester som ofte nå. Du kommer inn i en bygning, og så det en interaktiv tjeneste for å navigere seg rundt på i bygningen eller flyplassen eller hvor man skulle være. Den type selvbetjeningsterminaler altså da inkludert i innenfor tilgjengelighetsdirektivet. Så det som heter sluttbrukerutstyr for elektroniske kommunikationstjenester. Her kommer, det litt grann overlapp med noen av dem, selv om man strengt tatt vil plassere ulike kategorier av de ulike undergruppene på ulike steder. Men der finner vi egentlig telefoner. Vi finner i den grad folk har det lenger, faxmaskiner, vi har TV-er og også antageligvis laptopper og nettbrett vil antageligvis også følge med her. Poenget jo funksjonen i denne sammenheng, hva det de gjør for noe, og det jo det utstyret som gjør at man da kan koble til internett for eksempel. Neste kategori, sluttbrukerutstyr som tilrettelegger for samspill mellom bruker og enhet som gir tilgang til audiovisuelle medietjenester. Det igjen ganske krøkkete formuleringer, men audiovisuelle medietjenester, det jo i kort form, det det vi klassifiserer som lineære TV, NRK, TV2 og så videre her i norsk sammenheng. Og så har vi disse bestillingstjenestene da med strømmetjenester som Netflix og så videre. Så jo poenget at dette direktivet gjelder ikke akkurat tjenestene i seg selv, disse Netflix og TV2, Sumo og Play og eller hva det heter for nå, men for de regler seg et eget direktiv, ATM-direktivet, så det man snakker om her er varene, de varene som gir tilgang til disse type strømmetjenestene. Så da har man jo type smart-TV-er, vi har disse TV-dekoderne, vi har Apple TV og tilsvarende strømme-tv-dekoderenheter, og så videre. Og den siste varekategorien da disse lesebrettene, som oftest kjent som enten Kindle eller Pocketbook, jo kjente varemerker innenfor den sfæren. Da kan vi hoppe videre der, ja. Så da fikk vi sett litt på hvilke varer som faller innenfor. Da jo så klart neste steg å se litt grann på hva slags krav det da som gjelder for disse varene. Nå kanskje ikke denne sliden sånn helt tilgjengelig utformet heller i den forstanden, så det kan virke litt rotete, men på toppen så illustrerer vi jo hvor vi i vårt foredrag. Og så har vi da en liten huskeliste da med disse fem kategoriene av varer. Den kommer til å følge oss bortover, rett og slett fordi det ikke alle krav som gjelder for alle varekategorier. Men dermed så har vi øverst der en liten huskeliste med de fem kategoriene av varer som innenfor regelverket. Og det vi ser her nå aller først det helt overordnede kravet når det gjelder tilgjengelighet til varer. Og der har vi inntatt direktivteksten, sier at produkter skal designes og produseres på en sånn måte at den forventede bruk herav maksimeres blant personer med nedsatt funksjonsevne og skal være ledsaget om mulig i eller på produktet av tilgjengelige opplysninger om deres funksjon og deres tilgjengelighetsfunksjonaliteter. Igjen typisk EU-språk og dansk i tillegg, men det her har vi litt de overordnede føringene. Det nok ikke noen sånn isolerte krav man kan lese ut av det i seg selv, men det det da som ligger på toppen, og som da operasjonaliseres ved at det stilles en del generelle krav til alle disse kategoriene som vi har sett på, og som faller innenfor tilgjengelighetsdirektivet. Vi går ikke innom alle de krav som stilles på generelt nivå heller, så vi har tatt et litt utvalg av de viktigste, men i hvert fall når det gjelder sånn overordnet, så det også tre kategorier igjen da, som man kan merke seg til disse varene. Vi har noen overordnede krav til levering av opplysninger, som delvis opplysninger som anført, altså som står på selve den aktuelle varen. Det handler om merkinger på produktet, det handler om bruksanvisninger som står på produktet, og eventuelle advarsler og den type ting som er på selve varen.
Så har vi den andre kategorien som da bruksanvisningene som følger med ved siden av varen. Det jo veiledning, og det kan jo typisk også være video, det som en slags bruksanvisning, og det også nettsteder da, som beskriver varens funksjoner. Den andre kategorien da, som tilgjengelighetsdirektivet regulerer av disse varene, jo selve utformingen av brukergrensesnitt og funksjonalitet. Og brukergrensesnitt i dagens IKT-forskrift, så det definert som møtepunkt mellom menneske og maskin. Den delen av maskinen brukeren kommer i direkte kontakt med. Så i prinsippet det som kommer opp på skjermen, det dette brukergrensesnittet til en vare. Så skal vi gå litt nærmere inn på hva som ligger under disse kategoriene også. Så jeg tar det også først overordnet. Og så har vi den siste kategorien, det krav da til støttetjenestene. Det typisk når du skal ringe eller chatte med en helpdesk eller få annen type teknisk støtte, så det også da en del generelle krav til disse varene som faller innenfor direktivet. Ja, da tar jeg over Stian hvis du ferdig. Ja, som Stian allerede nevnte i sted, så utgjør den første kategorien av tilgjengelighetskrav, krav til levering av opplysninger, som jeg skal gå nærmere inn på nå. Kravene dere ser på sliden utgjør felleskrav til hvordan informasjon om bruk av varen skal overføres til brukeren ved at det påført varen, og gjennom instrukser for bruk som gjøres tilgjengelig på andre måter, for eksempel ved en bruksanvisning. Det viktig allerede nå også ha i bakhodet at disse kravene stilles kun til opplysningene som faktisk fremgår av varen, og det ikke i seg selv et krav om at visse opplysninger skal gis fra direktivets side her. Kravene til levering av opplysninger noe forenklet det som fremgår her på sliden. Og overordnet så kan det bemerkes at opplysningene de må kunne forstås via minst to av sansene våre. Alle opplysningene skal presenteres på en forståelig måte ved hjelp av konsekvent og klar ordbruk i en logisk framstilling. Og når det gjelder tekst, så må tekstangivelser gis i en egnet størrelse og form. Sånn at kjernen i disse kravene jo nettopp det at personer med ulike former for funksjonsnedsettelser kan forstå anvendelsen av varene, slik at varene på den måten rent faktisk tilgjengelig for også denne brukergruppen. I tillegg til disse felleskravene for hvordan opplysninger påføres varen og varens bruksanvisning, så gir direktivet ytterligere krav til de opplysninger som følger av bruksanvisningen. Så dette gjelder bare bruksanvisningen som da i bokstav B i direktivet. Her snakker vi da altså om de kravene som gis andre steder enn på selve varen. Og i bruksanvisningen gis det da gjerne instruksjoner for bruk. Vi har forsøkt å sammenfatte kravene i direktivet i to hovedkulepunkter her. Det handler overordnet om at tekstangivelser skal gjøres tilgjengelig i alternative formater. Og opplysninger som ikke tekst skal suppleres med en alternativ fremstilling, sånn som da for eksempel tekst eller audio, altså lyd. I likhet med forrige slide så de ytterligere kravene som stilles til opplysninger som fremgår av bruksanvisninger ikke et pålegg om at det skal gis opplysninger, men det et krav om hvordan opplysninger skal gis. Men så ser dere i andre hovedkulepunkt her at det stilles faktisk også krav om hvilke opplysninger som skal gis i noen tilfeller. Dette gjelder tilleggskravene til instruksjoner, hvor det bestemmes hvilke instruksjoner som skal fremgå. Og når det gjelder instruksjoner for bruk av varen, så omfatter dette varens tilgjengelighetsfunksjoner, hvordan funksjonen skal aktiveres, samt varens kompatibilitet med hjelpemiddelløsninger. Så skal jeg gå over til direktivets krav til brukerfunksjonalitet, altså krav til utforming av brukergrensesnitt og funksjonalitet, som utgjør den andre kategorien av generelle tilgjengelighetskrav. Funksjonaliteten til varen handler om hva varen eller altså produktet kan gjøre. Og et godt brukergrensesnitt det innebærer at brukeren og maskinen kan kommunisere på en intuitiv måte, ved at brukeren raskt forstår hvordan maskinen kan utføre det brukeren ønsker.
Direktivet det gir krav til at brukergrensesnitt skal inneha egenskaper, elementer og funksjoner som gjør det mulig for personer med nedsatt funksjonsevne å få tilgang til, oppfatte, klare å betjene, forstå oss og styre produktet. Vi har kategorisert kravene slik at kravene som fremgår i denne sliden som dere ser de generelle kravene. Mens i de neste to slidene så skal jeg se nærmere på spesifikke visuelle krav og krav til audio. Når en vare omfatter visuelle elementer, så skal det tillate fleksibel forstørrelse, lysstyrke og kontrast for kommunikasjon, informasjon og betjening. Videre så skal varen også sikre interoperabilitet med programmer og hjelpemiddelprodukter for å navigere i grensesnittet mellom produkter og støtteprodukter. Det også krav som gjelder spesifikt for de tilfellene der varen bruker farge for å formidle informasjon. I disse tilfellene så skal det tilbys et alternativ til farge. For eksempel vil muligheten for å trykke på en rød og grønn knapp måtte suppleres med en tekst som viser hva alternativene er, for å gjøre det mulig for personer som eksempelvis er fargeblinde å velge, at de kan velge riktig alternativ. Der varen bruker visuelle elementer, skal produktet gi fleksible måter for også å forbedre bildekvaliteten på. Et eksempel som kan gis her at det skal være mulig å ha større kontrast på bakgrunnsbilder, slik at personer med nedsatt syn også kan se det like godt, nærmest like godt, sånn som vi som har et godt syn. Og endelig så skal varen unngå å utløse anfall på grunn av lysfølsomhet. For eksempel ved at man unngår flimrende bilder, sånn at personer som kan få anfall ikke er utsatt for risiko ved bruk av varen. Så det krav til audio eller lyd, som også en del av direktivet. Dette innebærer at dersom varen benytter tale, så skal det gis alternative løsninger for tale og stemmestyring, for kommunikasjon, betjening, kontroll og orientering. Og dette kan eksempelvis være at man i tillegg til de talte instruksjonene i en selvbetjeningsautomat, tilbyr instruksjoner i form av tekst eller bilder, slik at døve personer for eksempel også kan utføre den handlingen som kreves. Her det imidlertid viktig å at man ivaretar brukerens personvern når en benytter seg av varens tilgjengelighetsegenskaper. For eksempel i bankautomateksempelet som jeg nettopp nevnte, så det for eksempel viktig at automaten ikke formidler sensitiv informasjon på et høyt volum, slik at alle personer rundt også har mulighet til å tilegne seg denne informasjonen. Så der må det også stilles krav til personvern ved at det må være tilkoblingsmuligheter som i tilstrekkelig grad da ivaretar brukerens personvern. For eksempel at det mulig å benytte hodetelefoner når automaten gir muntlig informasjon. Da skal jeg si litt kort om disse støttetjenestene som vi også husket var en av de underkategoriene av generelle krav som gjelder for alle typer tjenester. Det igjen, sånn som Silje også har vært inne på når det gjelder bruksanvisninger og den type ting, så det ikke et krav i direktivet som sådan at det skal tilbys støttetjenester. Det viktig å få med seg. Men der det tilbys støttetjenester, så det en del, eller enkelte krav som følger med. Og da skal disse støttetjenestene gi opplysninger om produktets både tilgjengelighet og kompatibilitet med kompenserende teknologier, som det heter. Så og når det gjelder tilgjengelighet, så det i stor grad sammenfallende med det som Silje har gått gjennom på tidligere, hvilke krav som gjelder til tilgjengeligheten til en sånn støttetjeneste. Og når det gjelder kompatibilitet med kompenserende teknologier, så ligger det at det skal være opplysninger om for eksempel en leseliste som man kan plugge i maskinen og så videre. Kan vi gå videre på neste der? Det vi nå har gått gjennom til nå var ja disse generelle kravene som gjelder for absolutt alle varer i direktivet. Så det jo bygd opp sånn at vi har disse generelle kravene, men så det jo også en rekke sektorspesifikke krav som knytter seg til de ulike kategoriene.
ville føre så langt, ville føre på langt å gå I detaljer der, men vi har trukket fram et par eksempler her, bare for å illustrere da, hvordan de ulike sektorspesifikke kravene gjelder. Så for eksempel så har vi jo da i denne sliden, som dere ser, så har vi jo da grået ut for brukermaskinvare og operativsystem. Altså dette da type sektorspesifikke krav som gjelder for de andre kategoriene. Og for eksempel for selvbetjeningsautomater, så har de satt krav til at de skal ha tekst-i-tale-teknologi, gjøre det mulig å bruke personlige hodetelefoner, varsle brukeren gjennom mer enn en sensorisk kanal, dersom det kreves reaksjon innen et gitt tidsrom, ha passende kontrast, taster og kontakter, og kompatibel med hjelpemiddelteknologi. Det da sektorspesifikke krav til de selvbetjeningsautomatene. Og tilsvarende for sluttbrukerutstyr for elektroniske kommunikasjonstjenester, så står det at det skal kunne håndtere tekst I sanntid og støtte HiFi-lyd, gi mulighet til total konversasjon med en bildeoppløsning, som gjør det at det går an å bruke tegnspråk, effektiv tilkobling av hørselteknologier. Så det er en eksempler på at det også enkelte spesifikke krav til ulike varer. Og så har vi da, ja, gå videre, Silje. Er du ferdig? Ja. Takk skal du ha. Når det gjelder da noen krav igjen som sektorspesifikke, her har vi også enkelte krav som gjelder for alle varer, bortsett fra selvbetjeningsterminaler. Så for dette kravets vedkommende, så faller altså selvbetjeningsautomatene ut. Men dette gjelder for alle de andre, og da det den setningen vi har inntatt fra direktivet. For uten kravene I avdeling 1 skal emballasjen og bruksanvisning til produkter som omhandlet I nærværende avdeling, altså innenfor de varekategorier vi har satt, gjøres tilgjengelig for at den forventede bruk herav maksimeres blant personer med nedsatt funksjonsevne. Og det handler mye om at varens emballasje og opplysninger, samt eventuelle opplysninger om tilgjengelighetstjenestetegn, det skal gjøres tilgjengelig hvis mulig. Typisk litt sånn EU-språk som litt vanskelig å tolke litt sånn på overordnet nivå, men for disse kategoriene gjelder det også en del krav da, altså til selve emballeringen av produktet, så må det jo tolkes i praksis hvordan det skal forstås. Og her også det noen egne krav da, til bruksanvisning med opplysning om installering, vedlikehold, lagring og resirkulering. Det skal være offentlig tilgjengelig, oppfylle de samme tilgjengelighetskrav som bruksanvisning for øvrig. Så igjen, noen tilleggskrav igjen innenfor visse kategorier. Vi trekker dette fram bare for å illustrere litt både delvis kompleksiteten, men også systemet da, I tilgjengelighetsdirektivet, at det er ulike krav knyttet til ulike produkter, men med en del generelle krav på toppen. Med det sagt så tenker jeg at det godt tidspunkt for å ta en pause, før vi springer over til tjenestene. Skal vi ta 10 minutter eller kvarter, Tone? Du kan vel styre det? Jeg tror det holder med 5, for vi hadde en pause sånn 5 på 11 til 11, så da tar vi en liten 5 minutter og fyller på kaffekoppen, og så dykker vi ned igjen. Det høres som bra ut, da vi tilbake 11:40. Supert. Da tenker jeg vi kan begynne igjen, da var klokka 10:30. Da går vi I gang igjen. Da skal Silje få opp presentasjonen. Vi kan komme oss ned på slide 19. Ja, jeg slet litt med unmuten her som ikke ville av, men der var vi tilbake. Skal vi se. Der tenker jeg vi kan ta opp tråden igjen. Brukte vi altså første bolken vår på å identifisere både litt overordnet om regelverket. Vi snakket om pliktsubjektene til regelverket, og vi så på da de generelle kravene som gjelder til de produkter, varer, som omfattet av direktivet. Og så hintet vi litt grann også om at det finnes en del sektorspesifikke krav også til varene.
Så sier vi oss ferdig med varene før pausen, og nå går vi over da, i den andre hovedkategorien av ytelser som omfattet, og det jo da tjenestene. Og disse også har en samme oppdeling og bakgrunn som produktene. De delt opp i totalt 6 overordnede kategorier, og de ser dere nå på skjermen deres. Den første kategorien det som heter elektroniske kommunikasjonstjenester og nødkommunikasjon. Herunder da besvarelse av nødanrop til nødsentraler. Så i elektroniske kommunikasjonstjenester, det egentlig signaloverføringstjenester i kort form. Det definert i ekom-kodeksen hvis man vil gå inn der. Men i hovedsak så det signaloverføringstjenester. Det typisk internett og TV-signaler som sendes. Bare en liten distinksjon der. For eksempel en e-posttjeneste som Gmail, det ikke en signaloverføringstjeneste fordi de ikke sender signalene som sådan, de videreformidler da altså kun kommunikasjon, og etter en tysk avgjørelse så de dermed ikke omfattet av kommunikasjonstjenester som sådan. Og så har vi da, som dere ser, også nødnummerne, de felles europeiske nødnummerne 110, 112, 113, og da også denne besvarelsen av nødanropet. Det faller inn under ordlyden til elektroniske kommunikasjonstjenester. Så har vi tjenester som gir tilgang til audiovisuelle medietjenester. Det jo film og musikk, for eksempel. Og da ser vi jo på da selve applikasjonene, da det nettsteder, eller det som veldig vanlig tilgang gjennom applikasjoner. Der Spotify, Netflix og så videre jo kjente tjenester av den art. Igjen, det ikke selve filmen eller innholdet som sådan, ikke underlagt direktivet, men den tjenesten som gir tilgang til disse medietjenestene. Så en litt annen kategori, men også så klart viktig i dette perspektivet, det banktjenester for forbrukere. Og da går det jo på rett og slett avtalene som sådan, kreditavtalene som man inngår. Det gjelder ulike typer betalingstjenester. Det gjelder også e-penger, og så typisk elektronisk lagrede pengeverdier som overføres. I tillegg så det betalingskontotjenester og så videre. Det nettbanken rett og slett skal også være universelt utformet. Vi har nevnt under produktkategorien, så var jo selve det fysiske produktet e-bokleseren din var omfattet av varer, og da jo også e-bøkene som sådan og den tilhørende programvaren altså underlagt av tilgjengelighetsdirektivet. Det du altså da leser for opp på det produktet som omfattet ditt sted, da har man også tatt naturlig nok steg også og inkludert selve tjenesten inn under tilgjengelighetsdirektivet. Så har vi ulike typer e-handelstjenester. Det rett og slett når du i en nettbutikk og handler på nettet, så skal det også være tilgjengelig utformet. Og så har vi enkelte elementer av persontransport med fly, buss, tog og skip. Og her igjen så knytter det seg særlig til websteder, applikasjoner, elektroniske billettjenester og sånne reiseinformasjonstjenester, reiseinformasjon i sanntid på informasjonsskjermer og så videre. Det faller da innenfor tilgjengelighetsdirektivet. Det som ikke faller inn under tilgjengelighetsdirektivet, men som jo underlagt andre regler, selve utformingen av transportmidler, altså bussen eller toget og den type ting. Det reguleres ikke av tilgjengelighetsdirektivet, det handler mer om disse tjenestene rundt for å kjøpe billetter og få informasjon om persontransporten. Med det som overordnet så går vi videre og dykker litt nærmere inn i de kravene som gjelder. Da skal Silje starte å ta oss gjennom det. Ja, vi skal da gå over til tilgjengelighetskravene som gjelder for tjenester. For på samme måte som for de generelle tilgjengelighetskravene for varer som vi allerede har gått gjennom, så det fastsatt generelle tilgjengelighetskrav for tjenester som omfattet av direktivet. Og for det første så stilles det krav om at varene som brukes i forbindelse med leveringen av tjenesten skal oppfylle direktivets krav. Og dette må trolig forstås som et krav om å kun bruke varer som oppfyller kravene i direktivet. Og for det andre skal det gis opplysninger om tjenesten og eventuelle varer som brukes til å levere tjenesten på en særskilt måte.
Disse opplysningskravene egentlig i stor grad samsvarende med kravene til hvordan opplysninger om varer skal gis, som vi har gjennomgått før pausen. Og endelig så skal eventuelle støttetjenester relatert til tjenesten gi tilstrekkelig informasjon på en tilgjengelig måte. Direktivet det pålegger tjenesteyterne en plikt til å gi opplysninger om hvordan tjenesten fungerer, om de varene som brukes i forbindelse med tjenesten, varenes forbindelse til levering av tjenesten, samt opplysninger om tjenestens kompatibilitet med hjelpemiddelteknologi. Og vi forstår dette kravet som et krav om at opplysninger faktisk skal gis, selv om det ikke fremgår av ordlyden når og hvordan opplysningene skal gis. Og direktivet det oppstiller 7 krav til hvordan disse opplysningene skal gis, og disse 7 kravene ser dere på sliden her. Det jo blant annet at det skal presenteres på en klar måte ved hjelp av konsekvent, klar og logisk ordbruk. Det må kunne oppfattes av brukerne, og tekst skal angis i egnet størrelse og form. Det vår oppfatning at det materielle innholdet i tilgjengelighetskravet for tjenester, at det nokså tilsvarende kravet til bruksanvisningen for varer som vi gjennomgikk tidligere. Det dermed sikkert flere av disse kravene som gjenkjennbare fra tidligere behandlede krav i denne presentasjonen. For eksempel at opplysninger skal kunne oppfattes via flere sanser, presenteres på en forståelig måte, samt egnet framstilling av tekst. I tillegg til at tjenesteleverandørene må sikre at varene som brukes til å levere tjenestene og opplysningene om tjenestene skal oppfylle visse tilgjengelighetskrav, stilles det også krav til nettløsningene til tjenesteleverandørene. Altså stilles det krav om at nettsteder og applikasjoner for det første oppfattelig. Dette innebærer at informasjon skal kunne presenteres slik at den ikke kun lar seg bruke ved hjelp av én sans. For å kunne se grafikk trengs for eksempel en skjerm og synsansen. Og Web Content Accessibility Guidelines krever derfor at bilder skal inneholde en alternativ tekst. Tekst det kan presenteres på mange ulike måter, blant annet som punktskrift, leses opp med syntetisk tale. Det kan vises på skjerm, tolkes som tegnspråk og vises som symboler. Så skal nettsteder og applikasjoner være anvendelige. Web det jo interaktivt, og det viktig at brukere kan navigere, velge knapper, sette haker i avkrysningsfelt og så videre med det utstyret som de benytter. Og dette betyr for eksempel at det ikke kun skal være mulig å bruke mus, men at all funksjonalitet også tilgjengelig med tastatur. Det også et krav om at det må være forståelig. Målet med nettsider vanligvis at brukerne skal forstå både hvordan sider brukes, og samtidig skjønne informasjonen som de finner. Og prinsippet handler om forutsigbarhet, enkelt språk og god hjelpefunksjonalitet. Og noen retningslinjer og suksesskriterier som knyttes til dette prinsippet handler også om riktig koding, for eksempel at sidespråket oppgitt slik at teksten blir lest opp på rett måte for dem som bruker talesyntese. Og endelig så må nettsteder og applikasjoner være robuste. Og dette prinsippet omhandler også koding og at tilgjengelighet må ivaretas når man introduserer ny teknologi. Og i praksis så betyr det at nettsider valideres og at koden riktig. Og dette som regel ivaretatt ved bruk av det man kaller standardelementer i HTML. Til nå så har vi sett på generelle tilgjengelighetskrav for tjenester, men det finnes også eksempler på sektorspesifikke tilgjengelighetskrav for enkelte tjenester. Vi har her tatt med noen utvalgte eksempler som dere ser på sliden for henholdsvis elektronisk kommunikasjon, audiovisuelle medietjenester, banktjenester, e-bøker og e-handelstjenester. Og her ser man jo for eksempel at for tjenester som gir adgang til audiovisuelle medietjenester, så skal det leveres elektroniske programguider som oppfattelige, anvendelige, forståelige og robuste, sånn som vi akkurat gikk gjennom. Og for banktjenester for forbrukere skal man sikre at opplysningene forståelige uten å overstige et gitt kompleksitetsnivå. Men for e-bøker så ved å sikre at boken når den inneholder lyd i tillegg til tekst, så må den da leveres synkronisert
tekst og lyd. Så dette noen utvalgte eksempler vi har valgt å ta med i dag. Og det som jo dette illustrerer i stor grad jo, det jo satt en rekke krav i direktivet til, til varer og tjenester, men, men de jo på et overordnet nivå likevel. Så, så det klart at for å fullt ut kunne forutse utviklingen av hva som kommer til å være neste steg, så, så har det jo det nær sammenheng med harmoniserte standarder da, som, som vil utvikles etter hvert. Fordi det ligger, som så mange andre EU-regelverk, så, så det også inntatt reguleringer av dette i tilgjengelighetsdirektivet om at det en presumsjon om at det et samsvar mellom varen og tjenesten og de kravene som regelverket stiller, der de utformet i tråd med harmoniserte standarder. Og rekkefølgende det jo, ikke sant, direktivet som jeg har sett, det gir en rekke grunnleggende og vesentlige krav til produktene og tjenestene, og har jo også gått ganske langt til å spesifisere hva det men det gjenstår jo en del på selve konkretiseringen i de ulike kategoriene. Så det jo standardiseringsorganene som får jo oppgaven med å lage disse harmoniserte standardene i ettertid. Så det der også mye av spesifiseringen av tilgjengelighetsdirektivet kommer til å skje i de nærmeste årene. Så har vi tatt med det også. Kan gå videre nå, Silje. Så skal vi også nevne litt kort om unntak. Ingen regel uten unntak det jo et godt ordspill som heter, og det jo også tilfelle i tilgjengelighetsdirektivet. Der det i stor grad som baserer seg litt på det samme egentlig i begge situasjoner, men det et sånn generelt forholdsmessighetsunntak. Og det går egentlig overordnet på at for den første kategorien, dersom en oppfyllelse av tilgjengelighetsdirektivet gjør at du må gjøre en helt grunnleggende endring av produktet eller tjenestens grunnegenskaper, så det også en viss terskel og hvor vanskelig det ja, da vil man kunne få unntak fra regelverket. Det blir en veldig konkret vurdering, så klart, hvor man ser da produktets karakter opp mot kravene, og hva som mulig på et teknisk eller funksjonelt nivå. Og så det et eget unntak under dette med forholdsmessighet, at det en altså det det å følge tilgjengelighetsdirektivets krav en uforholdsmessig byrde for markedsdeltakeren, og det en sånn klassisk kost-nytte-vurdering da, i et sånt samfunnsøkonomisk perspektiv, så tatt ned til den enkelte virksomhet og den enkelte tjeneste eller vare. Så på dette tidspunktet så det også veldig vanskelig å si noe om hvor terskelen for disse unntakene kommer til å ligge. Det som har vært å merke seg i hvert fall, at det jo denne markedsdeltakeren, avhengig av hvor den i kjeden, som får en plikt til å vurdere om det kommer til anvendelse, og så må man også dokumentere den vurderingen og ha sånn sett også en slags bevisbyrde da, for at det faktisk en uforholdsmessig byrde å følge tilgjengelighetsdirektivets krav. En egen kategori av unntak som jo jo klarere i den forstand at den har noen klare vilkår, det jo slik at mikrobedrifter de faller utenfor tilgjengelighetsdirektivet, og det definert da som en bedrift som sysselsetter færre enn 10 personer og har en omsetning under 2 millioner euro eller en samlet årsbalanse som ikke overstiger 2 millioner euro. Og her det i hovedsak tjeneste så klart som relevant som unntak, men det enkelte, altså sånn sett produserer disse produkter, så vil det jo falle innenfor i stor grad, men det også noen unntak hva det gjelder en del av disse administrative kravene som tilhører produktene. Og det det er jo egentlig et utslag av det egentlig en spesifisering av et forholdsmessighetsunntak, der hvor man har gitt en viss kategori av bedrifter, unntak, så det nok det en kategori naturlig nok som det ganske mange av i både Norge og Europa. Da kan vi gå videre, Silje. Når det gjelder dette med markedsovervåkning, så har også direktivet satt noen krav. På klassisk EU-maner så har man for så vidt satt krav om at det skal være et sterkt og effektivt nasjonalt markedstilsyn av regelverket.
Men utover det så det ganske, ganske fritt. Det ikke noen særskilte begrensninger eller klare føring på hvordan man organiserer dette naturlig nok. Det vil være veldig opp til nasjonalstatene selv å sette opp det markedstilsynet som mest effektivt basert på hva som vanlig markedstilsyn i den aktuelle jurisdiksjonen. Så legger regelverket noen ulike krav til tilsyn når det gjelder produkter og tjenester. Og veldig kort fortalt så handler det litt om at for produkter så det ganske vidtgående krav eller prosedyrer eller krav til prosedyrene for hvordan vi skal håndtere produkter som ikke oppfyller kravene i tilgjengelighetsdirektivet. Så blant annet så skal man, når man har et markedstilsyn, så skal dette også ha myndighet da, til å kreve at produkter trekkes fra alle nasjonale markeder i EU-EØS hvis det berettiget, og det vil også være en sånn typisk en litt sånn forholdsmessighetsvurdering også der, opp mot hvor alvorlig bruddet og så videre. Når det gjelder tjenester, så skal man føre kontroll med tjenesten som leveres, oppfylle direktivets krav, følge opp klager og kontrollere om nødvendig korrigerende tiltak truffet. Da vil man da ha myndighet til å pålegge endringer i de tjenestene for å komme i tråd med regelverket. Da kan vi hoppe videre. Da skal vi bevege oss ut av det som har vært tilgjengelighetsdirektivet, altså det som EU-reglene, og så skal vi se litt grann da på tilgjengelighetsdirektivet i norsk rett. Vi skal se litt grann på dette med frister for gjennomføring. Vi skal snakke litt grann om dette spørsmålet om totalharmonisering og hva som ligger bak det. Det skal vi komme nærmere til grunn, men det handler til syvende og sist om hvilket handlingsrom har da de ulike nasjonalstatene på å endre eller gjøre regelverket strengere eller mildere enn det som fremkommer av EU-direktivet. Så skal vi se litt grann på dette med sektorreguleringen i norsk rett og litt om det arbeidet som har foregått etter denne høringsfristen som var ute. Da det nok Silje som skal starte med en hyggelig kaffekopp, og så får vi ta det. Ja, det var bare en hyggelig introduksjon til neste tema om tilgjengelighetsdirektivets harmoniseringsgrad. Og vi skal forsøke å starte i det litt mer enkle her med de utgangspunktene vi har om hva er harmonisering. Og da har vi lyst til å starte med utgangspunktet om det dualistiske prinsipp. Og dette brukes i rettslig sammenheng som en betegnelse på forholdet mellom nasjonalrett og folkerett. Når vi her snakker om folkerett, så det da EU-retten, som da EØS-relevant for oss. Og dette betyr at det et dualistisk prinsipp, det betyr at det må en særskilt gjennomføringsakt til for at konvensjonens regler kan anvendes direkte i norsk rett. Sånn at et EU-direktiv, sånn som tilgjengelighetsdirektivet, må derfor implementeres i norsk rett for å være gjeldende for oss. Og så har vi det vi kaller harmoniseringsgraden, og det vel egentlig litt flåsete sagt den grad av slingringsmonn eksempelvis Norge har ved gjennomføringen av direktiver. Så derfor så har vi altså da tre grader av harmonisering, alt etter hvor stort dette slingringsmonnet faktisk er. Så da har vi det vi kaller totalharmoniserende direktiver, og disse direktivene gir Norge tilnærmet inget handlingsrom til å gjennomføre annet enn det som fremgår av direktivet. Og det betyr at direktivets tekst, sånn som det står i direktivet, nærmest i sin helhet må fremgå av norsk rett på en eller annen måte. Og her kan vi allerede nevne at vår foreløpige konklusjon at tilgjengelighetsdirektivet faller inn under denne kategorien, altså totalharmoniserende direktiv. Vi kommer tilbake til begrunnelsen for dette om litt. Og så har vi det vi kaller minimumsharmoniserende direktiver, og det direktiver hvor man har et større handlingsrom. Det dermed tillatt å innføre strengere krav, men ikke strengere enn det som følger av Norges folkerettslige forpliktelser etter primærretten eller andre reguleringer, for det må man også alltid ha i bakhodet. Og da kan det jo nevnes sånn som VAD, som har vært nevnt flere ganger før i dag, EUs webdirektiv om universell utforming av offentlige nettsteder og mobilapplikasjoner,
Dette anses som et sånt minimumsharmoniserende direktiv. Og til slutt så har man en kategori da som hvor direktiver innehar begge former for harmonisering. Og her må man da rett og slett tolke hver enkelt bestemmelse I direktivet for å avgjøre handlingsrommet. Vi har jo da I Kluge skrevet en tilleggsutredning om tilgjengelighetsdirektivets harmoniseringsgrad, som vi har tatt med et lite bilde av forsiden her. Jeg skal si litt nå om metoden vi har anvendt for å komme fram til hvorvidt tilgjengelighetsdirektivet totalharmoniserende. Og vi har jo tatt utgangspunkt I direktivets formål om å sikre fri flyt. Det finner vi jo blant annet I direktivets artikkel 1, altså formålsbestemmelsen, hvor det fremgår uttrykkelig at formålet med direktivet å sikre harmonisering av nasjonale regler som gjelder tilgjengelighetskrav for på denne måten å sikre fri flyt av varer og tjenester. Dette var også det vi definerte som noe av hovedformålet helt innledningsvis I foredraget. Og dette underbygges også av direktivets artikkel 6, som gir klart uttrykk for dette formålet om fri flyt. Og dette mener vi også underbygger dette at det snakk om en totalharmonisering. Så har vi Draft Document on Transposition of the European Accessibility Act fra juni 2020. Som også har uttalelser som vitner om at direktivet her uttalelser som vitner om at direktivet kun minimumsharmoniserende men vi mener at dokumentet har begrenset rettskildemessig vekt så vi har ikke lagt avgjørende vekt på disse uttalelsene og endelig så ser det da en SOU som en svensk utredning og denne konkluderer da med at direktivet totalharmoniserende Og de samme oppfatninger også å finne I tysk rett. Sånn at vår konklusjon på nåværende tidspunkt at vi antar at tilgjengelighetsdirektivet totalharmoniserende. Likevel så ønsker vi å bemerke at dette på nåværende tidspunkt ikke sikkert. Sånn at vår oppfordring jo at man kan ta en samtale hvis man har nordiske kollegaer, man har EU-kommisjonen eller man har ESA. Det samtidig viktig å presisere at det kun vil være de varer og tjenester som underlagt direktivet som totalharmoniseringen gjelder for. Det betyr at øvrige varer og tjenester må vurderes etter primærretten. Utover at det for varer og tjenester som omfattes av direktivets virkeområde ikke kan stille strengere tilgjengelighetskrav enn det som fremgår av direktivet, det ikke åpenbart hvor langt denne totalharmoniseringen kan sies å strekke seg. Vi presiserte tidligere at et totalharmoniserende direktiv gir Norge tilnærmet ingen handlingsrom til å gjennomføre noe annet I norsk rett enn det som fremgår av direktivet. Så sagt på en annen måte så kan ikke Norge oppstille regler som avviker fra den normen som oppstilles I direktivet. Og et naturlig spørsmål blir jo da dermed hvilken norm som rent faktisk oppstilles av tilgjengelighetsdirektivet. Og som jeg presiserte I forrige slide, så det kun I de tilfeller direktivet kan sies å oppstille rettsregler for et gitt faktum, at det et totalharmoniserende virkning gjør seg gjeldende og begrenser det nasjonale handlingsrommet. Og konsekvensen blir at dersom direktivet ikke regulerer et gitt forhold, det vil si at faktumet faller utenfor direktivets virkeområde, så vil utgangspunktet være at nasjonale myndigheter står fritt til å regulere forholdet innenfor rammene av den mer generelle EØS-retten. Så skal jeg si da litt grann kort om VAD. Nå avslørte jo også Silje litt posisjonen på dette også fra før. Det var jo også diskusjon I sted, men når det gjelder VAD så vi av den klare oppfatningen at det et minimumsharmoniserende direktiv, og det fremgår også direkte av direktivet, så det ikke så stort spørsmål om det, og det betyr jo I prinsippet at man kan også da innføre strengere nasjonale regler, eller andre nasjonale regler som I hvert fall ikke I motstrid med VAD. Og det skal heller ikke støte da mot dette tilgjengelighetsdirektivets harmoniserende virkning, altså den effekten av at tilgjengelighetsdirektivet da eventuelt totalharmoniserende, det påvirker egentlig ikke VAD, ettersom om det
de regelsettene da skal kunne harmoniseres ganske, ganske greit. Det I hvert fall også utgangspunktet til, fra E-nivå, at kravene og kriteriene I stor grad samsvarende. På en måte som gjør at man unngår akkurat noe motstrid der, men det selvfølgelig når man skal implementere I norsk rett, så jo det naturlig nok noe regelverksutformer må se litt nærmere på. Da. Men utgangspunktet jo at det skal egentlig ikke være noe sånn stort problem. Det som må vurderes alltid, da, som Silje også sa, det man alltid må vurdere når man setter en strengere regel enn det VAD gjør, eller et annet direktiv som ikke som et minimumsdirektiv, så må man vurdere om det støter likevel an, da, om det en ulovlig restriksjon på fri flyt av varer og tjenester I et sånt EØS-rettslig perspektiv. Så selv om et regelverk minimumsharmoniserende, så kan jo likevel en nasjonalstat innføre en regel som EØS-rettsstridig likevel, om den har da en for stor negativ påvirkning på denne frie flyten av varer og tjenester som ligger til grunn for EØS-avtalen. Og det jo selvfølgelig da konkrete vurderinger om tiltaket egnet, om det nødvendig, og om det forholdsmessig I et sånt klassisk EØS-rettslig perspektiv. Her vil det jo stort sett være veldig gode formål, så sånn sett så vil det jo ofte akkurat formålsbetraktninger og den type ting være I orden. Ofte så vil jo de tiltakene man innfører være egnet, så ofte så vil jo spørsmålet til syvende og sist stå på om det forholdsmessig, altså den strenge regelen, den for streng rett og slett, altså oppnår man det samme ved å innføre mildere regler, typisk en sånn vurdering man da blir sittende til syvende og sist og måtte gjøre. Kan vi hoppe videre? Da vi egentlig helt på tampen med noen, hva skal vi si, noen konklusjoner eller overordnede betraktninger som vi ikke skal bruke så fryktelig lang tid på. Så vi kan bare ta en sveip over det. Altså for det første så det jo et sektorovergripende direktiv. Det et vidt spekter av varer og tjenester, men også et definert sett av varer og tjenester. Med flere pliktsubjekter med også dertil tilhørende ulike rettigheter og plikter. Så har vi jo sett på at det med stor sannsynlighet, så det jo naturlig nok helt sikkert ulike oppfatninger om det, men det som vi har kommet frem til, og det vi mener ut fra det rettskilde grunnlaget som finnes, at det totalharmoniserende, som gjør at man ikke har et begrenset eller ikke et handlingsrom I seg selv, da, når det gjelder de varer og tjenester som omfattet av direktivet til å stille strengere krav. Men når det gjelder da andre varer og tjenester som ikke omfattes av direktivet, så har man da dette handlingsrommet så lenge det holder seg innenfor EØS-retten som sådan. Så kan vi jo nevne at alle våre fortolkninger jo vår fortolkning, altså som en ekstern konsulent I dette her, og sånn sett så det jo et felt hvor det også stadig er bevegelse, så sånn sett så det jo selvfølgelig ikke slik at vi har fasit, men vi har nå I hvert fall gitt uttrykk for de standpunkter og de tolkninger som vi har gjort av både direktivet og også da dette med harmoniseringsspørsmål I våre to større utredninger. Og så det jo nå opp til departementet å arbeide videre og overføre dette da i en norsk regelverksdrakt, som vi jo da føler spent med på. I tillegg kan vi bare nevne da at Oslo Economics sin samfunnsøkonomiske analyse, den viste da at de samlede nytteeffektene av direktivet, det overstiger kostnadene, og at implementering av direktivet er samfunnsøkonomisk lønnsomt. Og Oslo Economics anbefatter også at digitaliseringsdirektoratet utvides og får hovedansvar for tilsyn med direktoratet, mens diskrimineringsnemnda skulle forholde som utenomrettslig tvisteløsningsorgan var forslagene derfra, og så det jo selvfølgelig opp til myndighetene å avgjøre hvordan dette til syvende og sist skal bli. Med det så tror jeg vi bare går over på siste slide og takker for oss, og så det jo interessant om det noen spørsmål, eller ikke minst kanskje altså kommentarer og betraktninger minst like interessant for oss som neppe har alle svarene i denne sfæren. Ja, tusen takk til dere begge to. Det var intensive time informasjon. Det et omfattende direktiv som sier sektorovergripende og varer og tjenester.
Så det er mye å sette seg inn I, og det har kommet inn en del spørsmål her, og det litt på forskjellige temaer. Jeg skal se om jeg klarer å få med alle. Men et varm betraktning, eller et innspill her, hvor de har skrevet, og det litt videre på det dere sa om at her må standardiseringsorganene ska in och göra ett arbete för att vad ska jag säga si, förklara det direktivet. Så det är en kommentar om att det är viktigt att förstå omfanget av EAA att kommissionen har bett standardiseringsorganisationen om att lage 6 harmoniserade standarder. En om till icke IKT baserat info relaterade varor, 2 standarder för nödtjänster relaterade varor och tjänster, 3 standarder för nödkommunikation I tillägg till revision av nummer 4 som är standard för UAU av IKT I offentliga anskaffelser och 5 standard för inkludering av UU I produktion av varor och tjänster och 6 UU av byggverk. Så vi skjønner hvorfor dette kan ta år å få på plass, for det det rimelig omfattende standarder også. Men I dag har ikke standardiseringsorganene bekreftet oppdraget, men disse harmoniserte standardene vil vise hvordan kravene til direktivet skal oppfylles. Så det var litt mer utdypende informasjon om den jobben der. Men det kom et spørsmål. Ser at man må avvente EAA før man eventuelt kan ta med privat sektor, da til at VAD skal også gjelde privat sektor. Men kan man gå lengre nasjonalt enn det direktivet krever, så lenge det ikke en forordning? Det var et spørsmål som kom. Ja, det var vel kanskje et spørsmål knyttet til VAD, og der vel egentlig grunnholdningen vår at der kan man nok gå lenger når det gjelder VAD, men vi forstår absolutt at regelverksutformer her I Norge må jo se litt på sammenhengen mellom de to regelverkene når man da bestemmer veien videre da, på de to regelsettene. Men det der vi har en todelt oppfatning hvor vi mener at tilgjengelighetsdirektivet jo da totalharmoniserende, mens VAD et minimumsdirektiv som gjør at man da kan gå lenger enn det direktivet. Så er det ikke nødvendigvis det med forordning og direktiv, så ikke nødvendigvis harmoniserings... Eller forordningene skal jo gjelde som de mens direktivene kan da altså, som sagt være I litt sånn ulike kategorier da, av harmonisering. Mm. Ja, men for et av de spørsmålene som også ofte kommer opp, er jo dette om dette at departementet la frem VAD med forslag av... at det skulle gjelde for offentlig sektor, selv om det I utgangspunktet var ønsket for privat og offentlig sektor. Og nå kom jo også tilgjengelighetsdirektivet og snakker om websider og apper I forhold til offentlig sektor. Så er det da en sånn at vi kan utvide det privat, fordi at jeg har ikke sagt spesifikt at vi ikke kan gjøre det privat, eller er vi låst å bare gjøre det for private? Nei, jeg egentlig på... Nei, det, man skal ikke være låst når det gjelder VAD, så kan man nok også innføre det for private. Ja, ok. Da blir det spennende å se hva som skjer videre her, for det vel en sånn... De snakker jo om tilleggsutredninger og sikre seg, men det blir spennende å se. Det ikke fasiten, da, men det I hvert fall... Vi tenker at det en konsekvens at det er et minimumsdirektiv, så kan man I prinsippet da lage annerledes regler på akkurat den biten der. Ja, akkurat. Ja, det blir spennende. Skal vi se, så kommer det. Har dere vurdert på selvstendig grunnlag norske myndigheters forpliktelser etter CRPD? Nei, det har ikke vært mandat på noen av våre utredninger, så det har ikke vi sett på. Det jo litt spennende siden nye regjeringsplattformen nevner at de vil ta CRPD inn I norske lovverket, så det vel en jobb som må etter hvert gjøres, vil jeg tro. Så vi får se. Det blir spennende om vi en gang I fremtiden nå kan invitere dere tilbake igjen og snakke om hvis dere har hatt noe med det kommende arbeidet der å gjøre. Det var jo ganske mange utredninger faktisk som det så ville komme fremover til i høringsnotatet. Så følg med. Vi skal følge med så godt vi kan vi også se hva vi kan klare å presentere på senere samlinger. Så kommer det her, ref unntak, stemmer det ikke at ca. 80% av norske bedrifter faller inn under det som kalt mikrobedrifter med færre enn 10 ansatte? Ja, altså jeg kan heller ikke prosentbegrensen, men det er nok et stort antall ja, som vil defineres som mikrobedrifter på et sånt nivå. Skal vi huske på at da det jo særlig de tjenestene som de leverer, som de kaller også produserer og leverer. Så, men ja, det er et interessant perspektiv absolutt, og hvordan det påvirker I praksis.
det har ikke, det kan nok være at Oslo Economics sin analyse går litt nærmere inn på den type ting, det husker jeg bare ikke helt I farten. Men det absolutt et interessant aspekt ved det, hva slags konsekvenser det egentlig får, at egentlig mange bedrifter, I hvert fall I antall, faller utenfor, så vel kanskje det viktigste at de viktigste tjenestene og produktene likevel faller innenfor. Da. Ja, nettopp. Tar jeg ikke skamlig feil, så mener jeg at det var en del av de utredningsarbeidet som ble gjort I forbindelse med VAD-høringen. For da var det også nevnt mikrobedrifter, mener jeg, eller om ikke mikrobedrifter ordet var brukt, så var det I hvert fall omtalt mindre bedrifter som da skulle, jeg husker ikke om det var 80% nøyaktig, men det var veldig, veldig høyt antall. Det var langt over halvparten. Så det var spørsmål. Og her kommer det nå, og det her skal jeg ikke ta og lese opp alt, for jeg kan ikke tysk på det nivået her som Karina kan. Men jeg tror hun har skrevet det norsk under. Hvordan tolker dere da at Tyskland I sin gjennomføring av direktivet tydelig setter rettighetsperspektivet foran prinsippet om fri flyt av varer? Her har hun skrevet, formålet med denne loven å sikre at tilgjengeligheten til produkter og tjenester til fordel for forbrukere og brukere I samsvar med de følgende bestemmelsene. Dette styrker retten til å delta I samfunnet for mennesker med nedsatt funksjonsevne og tar hensyn til harmoniseringen av det indre markedet. Ja, dette knytter seg litt til det jeg snakket om innledningsvis, om denne todelingen av... av hensynet bak direktivet, og der har man jo dette rettighetsperspektivet, og man har indre markedsperspektivet, og så tror jeg ikke vi skal gå noe nærmere inn på Tysklands måte å gjennomføre direktivet på. Det kanskje ulike måter å beskrive akkurat hvordan man vektlegger disse to hensynene. Vår oppfatning jo at dette indre markedsperspektivet kanskje det som hovedformålet bak. Nå har vi jo ikke sett alt hva Tyskland har skrevet her, men jeg tror ikke vi skal gå noe inn på Stian, akkurat Tysklands måte å gjennomføre det på, men det jo helt riktig at det er rettighetsperspektivet versus dette indre markedsperspektivet. Da. Og ikke nødvendigvis versus heller, så hvis vi har forstått sånn at her det markedsperspektivet som det viktigste, så virkelig ikke det, tenker jeg, da har vi blitt misoppfattet. Jeg tenker den tyske, og igjen, jeg har ikke satt meg inn i akkurat detaljene, men det som står der, jeg tenker at det harmoniserer godt med det som direktivet også har som utgangspunkt, så jeg vet ikke helt, men hvis det går inn I det med harmoniseringsgrad, så tror jeg heller ikke at det egentlig påvirker det vi har sagt om akkurat den biten. Men jeg mener at du ser tydelig den todelingen der også, at det to hensyn som skal oppfylles, og ikke minst det er tilgjengelighetsdirektivet, så det med bruker i sentrum, det er jo sentralt, og så skal man også selvfølgelig da på en måte ta et hensyn til dette indre markedet som tyskerne skriver. Så jeg tenker at det ser ut til å være godt I tråd med utgangspunktet I direktivet. Jeg håper det var svar på spørsmålet ditt, Karina. Skal vi se, da var dom der. Det neste var med en lenke til Oslo Economics analyse. Det skal jeg gjøre til. Legger den I chatten. Jeg legger rett og slett lenka til hele høringen, fordi at den lå som en del av... det lå som et av underlagene der. Så den ligger herved I chatten. Skal vi se... Og så kommer det angående ansvarliggjøring av leverandører og tjenester. Dere sier for vurdering I denne tilleggsutredningen det tilstrekkelig å konstatere at dersom en virksomhet tilbyr en tjeneste omfattet av direktivet til allmennheten gjennom en nettløsning, vil tilgjengelighetskravene etter både direktiv og IKT-forskriften rette seg mot denne virksomheten. Altså at kravene ikke retter seg mot leverandørkjeden. Hvordan passer det sammen med... Ramble 55 I VAD. Oi, hjelpes. All economic operators falling within the scope of this directive and intervening in the supply and distribution chain should ensure that they make available on the market only products which are in conformity with this directive. The same should apply to economic operators providing service. It is necessary to provide for clear and proportionate distribution of obligations, which correspond to the role of each economic operator in the supply and distribution process. Viktig å ikke frita underleverandører av tjenester for lett.
Det var et langt spørsmål og kommentar, og så skal jeg kjenne, jeg husker ikke helt akkurat hvilken setting det sitatet fra vår utredning heller er trukket fram. Så vet du hva, den, jeg litt usikker på, også på vinkling på spørsmålet, om vi mener at underleverandører ikke faller utenfor, er det man, altså den tilleggsutredningen, den handler jo om litt om denne harmoniseringsgraden da, så det kan hende at det noen forutsetninger bare som lagt inn for de resterende drøftelser uten at det nødvendigvis skal leses motsatt, at vi unntar eller har tolket noe med underleverandører. Jeg skal ta så sjekke litt om hva vi har skrevet om og hvor dette hører hjemme, så kan vi eventuelt komme tilbake til det på et senere tidspunkt. Vi kan jo sende noe til deg, Tone, så kan du sikkert videre sende det som vi skal ta med oss hjem. Det høres veldig greit ut, så skal jeg ta bare og kopiere ned det spørsmålet til Karina her også, så det går på ansvarliggjøring av leverandører av tjenesten. Men tjenestene, altså den underleverandøren vil jo også være en tjenesteleverandør som vil jo også dermed falle inn under. Men ja, la oss se litt på nyansen i det vi eventuelt har skrevet og opp mot det spørsmålet. Ja, flott. Da kommer vi tilbake igjen til det, Karina. Og så skal vi se, guri malla, her var det mye, det var jo bra, dere har god tid til spørsmål. Skal vi se, tilgjengelighetsdirektivet er EUs oppfylling av CRPD, ergo er Kluges utredning en utredning av norske forpliktelser ved EØS-avtalen. EU er den som har sanksjonsmyndighet, står det her, for den delen av CRPD som direktivet omfatter. Ja, så det var et innspill fra... Ja, det er korrekt, ikke sant? Det er jo en del av tilgjengelighetsdirektivet skal jo oppfylle CRPD, så det er jeg enig i det som står der. Det oppfattet spørsmålet da var om vi har gjort en selvstendig tolkning av hva CRPD innfører av forpliktelse for norske myndigheter. Det har ikke vi sett, det jeg ser nå, de neste spørsmålene relaterer seg jo til forholdet mellom CRPD, da. Blant annet dette med opp mot de menneskerettighetene, ser jeg at det kommer en del spørsmål og kommentarer på, det har ikke vi hatt i mandat å se på den biten. Vi har vært inne og tolket tilgjengelighetsdirektivet slik det er forelagt, og heller ikke tolket det opp mot menneskerettigheter eller den type aspekter. Ja, dere har vel bare gått rett på, hva skal jeg si, teksten som sånn. Skal vi se. Så hva som står her til orientering. FFO SAFO har sammen med en rekke organisasjoner av funksjonshemmede, deriblant Blindeforbundet, bedt om at EAA ikke innlemmes i norsk lov før det er avklart at direktivet ikke er totalharmoniserende. En slik tolkning vil medføre at norske myndigheter bryter menneskerettighetene. En klargjøring, en tolking av EAA er at EAA er totalharmoniserende, vil medføre brudd på menneskerettighetene. Kluge skal også utrede universell utforming av arbeid, inkludere mandatet for dette arbeidet og vurdere myndighetenes forpliktelser under CRPD. Oi, det vet jeg ikke om dere kan direkte svare på, for det er ikke dere vi har kontakt med direkte, i hvert fall om det prosjektet. Det er Bufdir som har utlyst dette prosjektet om universell utforming av IKT i arbeidslivet, og i utgangspunktet så er det IKT i arbeidslivet. Vi har ikke fått oppdrag om å utrede det fysiske juridisk grunn å inkludere universell utforming av det fysiske arbeidslivet. Men vi har nevnt at det skal ses opp mot CRPD. Det er en del av det. Og kan ikke komme så mye mer inn på dem. Det skal komme en utredning nå før jul, juridisk, usikker på når den eventuelt blir publisert, for det er jo et grunnlagsarbeid for det videre som skal skje, antagelig start på en samfunnsøkonomisk analyse på samme tema. Så vi vet ikke riktig ennå, Kristin, hva som skjer her. Og det er også departementet som har bestilt, eller gitt oss oppdrag å få dette utført. Så det er de som styrer veldig mye i forhold til hva som frigis og når. Så ikke så mye mer å se der. Men interessant innspill å se på, er dette, vil EAA kunne gå imot det som er menneskerettighetene? Det er et stort spørsmål som vi sikkert da får høre mer om i tida fremover, vil jeg tro. Det var det siste spørsmålet jeg har sett
Her skal vi se. Nei, der var det ett, vet du, som lå inne I chatten her også. Hvordan kan dere sette det indre markedsperspektivet foran antidiskrimineringsperspektivet når direktivet springer ut fra CRPD? Ja, igjen, det mener vi ikke. vi har ikke satt noe indre markedsperspektiv foran det. Det mener vi ikke kan utledes av direktivene naturlig nok, akkurat av de årsaker. Ja, nettopp. Og så var det et siste spørsmål her, og det var hva slags praktisk erfaring med fagfeltet og universell utforming har dere fra Kluge? Varer og tjenester overordentlig forhold til og, ja, så mangler det et eller annet. Tror jeg. Men hva slags praktisk erfaring med fagfeltet universell utforming har dere fra Kluge? Hvor kommer deres erfaring med UU fra? Ja, vi har jobbet med det I litt ulike sammenhenger opp mot ulike klienter, vel det jeg har lov til å si. Vi har jo begynt av advokatetikken, men vi har sett på enkelte problemstillinger selvfølgelig om hvorvidt produkter og varer opp mot det gamle regelverket da, oppfyller de krav som ligger I IKT-forskriften for eksempel, og utover det så har vi også jobbet med universell utforming utenfor de regelverkene også. Men praktisk erfaring, altså vi jo advokater, så vi, det på det nivået vi kommer inn og gjør vurdering av jussen da, opp mot en eller annen vare eller tjeneste. Så kan jeg ikke vi så klart gå inn på akkurat hvilke klienter eller hva vi har gjort, men vi har jobbet litt med det, men det skal også sies at det har ikke vært et tema som har vært gjenstand for veldig mye å kalle det advokatmat tradisjonelt, og godt det for så vidt, men det ikke noe tvil om at med det nye regelverket og de bevegelsene som skjer nå, ikke minst styrket tilsyn og den type ting, så det helt klart at det vil være en større rettsliggjøring også på dette området, som også da forhåpentligvis vil styrke rettighetene til den enkelte bruker. Så det at det blir mer fokus på dette regelverket fremover for å oppnå de gode formålene, det ser vi veldig for oss, at det dermed også blir behov for mer tolkning også, for å si det sånn, rett og slett at det blir økt fokus på regelverket som sånn. Ja, nettopp. Kan du også tipse alle om å faktisk gå inn nå på den høringen som ligger på regjeringen.no, for der har jo da høringssvarene nå blitt publisert. Det kan jo være noen har fått litt utvidet frist for å svare, men det mange som har svart, mange sterkt involverte parter, så det kan anbefale å lese flere av de høringssvarene der. Veldig interessant. Tusen takk til Stian og Silje som stilte opp fra Kluge. Det var veldig interessant, og som sagt, det mye jobb igjen. Vi ikke ferdig med dette direktivet på mange år enda. Mye jobb som skal gjøres, mye som skal avklares. Vi håper å få samlet inn alle presentasjoner slik at vi kan sende de ut til de som har deltatt I dag. Neste møte vil altså da være, nå kommer jeg til å si helt feil dato, men det starten av mars, først onsdagen I mars, jeg tror det andre. Da prøver vi å være på Thon Hotel Opera I prøvesalen som har vært vår vanlige møteplass. Ønsker alle velkommen dit. Igjen ønsker innspill til tema, foredrag, forelesninger, prosjekter dere holder på med. Send det min vei, så skal jeg ta det med videre I arbeidet med å planlegge neste års samlinger. Og det var alt herifra for denne gang. Ønsker dere en riktig god helg når dere kommer så langt, og så ses vi på nyåret. Følg med på tilskuddssidene våre, så kommer det mer informasjon der om tilskuddsordningen når det lyses ut. Takk for I dag!